satt fram noe glass også, hvis du var keen på det. Ja. Men det var jo... Disse? Ja. Men det var jo jævlig kult at du hadde hørt filmmusikkprogrammet som jeg har drept med. Så det jo naturlig å spørre hva slags filmmusikk det du liker å høre på. Altså, jeg må jo si at per dags dato så jeg helt inne I klassisk musikk. Mm. Med tradisjonelt orkester og alt sammen. Mm. Men når det gjelder filmmusikk, så som du nevnte, så det en kjempeviktig inngang til det klassiske formatet. Mm. Jeg tror det, altså, det I hvert fall det, jeg måtte selge inn det her programmet til NRK Klassisk, og da var det som jeg sa, det sånn, min tese, eller hypotese var jo da at, liksom, at filmmusikk det veldig mange unge mennesker som interessert I, og eldre mennesker vet kanskje ikke så mye hva det men jeg tror at unge mennesker blir dratt inn I klassisk musikken via filmmusikken, da, som et litt enklere adgangsnivå, og kan kobles veldig til liksom, filmer, emosjonelle ting og så videre. Da. Ja, og de har jo... På, altså, de spiller en større rolle inn I menneskers liv, fordi den brukes faktisk til noe. De bruker musikken til å... fremme emosjonene I en film som eller en tv-serie som en stor del av folks hverdag. Så det jo I forhold til klassisk musikk som en død sjanger på en måte, fordi det I en konsertsal hvor folk sitter stille og poster I pausene, så filmmusikken I større grad en levende tradisjon I dag. Og ja, det en veldig viktig inngang, og de har jo holdt på NRK Klassisk med noen andre ting. De seneste årene og det det han heter Sunde jeg burde vite jeg tror han heter Sunde og han har et program hvor han spiller en del popmusikk på klassisk og jeg kjenner flere som har irritert seg veldig over det men popmusikk da, altså klassisk altså, hva mener du av popmusikk som listemusikk ja, altså, eller altså klassiske populærstykker altså det nok ikke det aller verste men det jeg hørte fra en venn nylig var at de begynte plutselig å spille Jahn Teigen. På NRK Klassisk? Mm. Altså, og da med strykeorkester I bakgrunnen? Altså, de har sikkert en forklaring, men poenget at de bruker en annen metode for å få folk til å komme til NRK Klassisk, nemlig ved å ta inn noe annet og si her et klassisk element. Men da vil jeg påstå at da går de alt for langt, og filmmusikk, det noe annet, for det likt klassisk musikk på et mye mer dypere nivå. Mm. Det at en popmelodi har et orkester I bakgrunnen, det gjør det ikke klassisk. Klassisk så mye mer enn et tradisjonelt orkester. Det formatet, at det fortellende musikk, for eksempel. Det tenker jeg det mest sentrale I den klassiske musikkhistorien. Mm. At det ikke en sang I love you, dubi-dubi-dubi over, men at det et komplekst progressivt drama I musikken. Jeg skjønner hva du mener, og jeg enig jo. At I hvert fall ikke skal sammenlignes, hvorvidt liksom, hva som går på NRK klassisk ikke, det skal jeg ikke legge meg så veldig oppi, men filmmusikk jo... Det jo en blanding, det jo litt for... Jeg tenker det liksom litt forskjellige former for filmmusikk. Det den som helt bestilt av regissøren som sånn se på dette bildet, jeg vil ha den musikken som, og det ofte sånn at de regissører på kanskje litt mer sånn høykommersielle filmer, de bestiller jo gjerne filmmusikk som finnes I utgangspunktet de legger på en gammel komposisjon, og så ber de komponisten lage noe tilsvarende da. Men når det kommer på litt større, kanskje mer spennende filmprosjekter, både regissøren og komponisten har liksom mer kunstnerisk frihet så pleier jo ofte de å få den friheten til å lage noe de selv mener kan bli veldig bra, da, spennende og kanskje nytt og en litt nybrott, som jo noe av det kanskje Hans Zimmer har fått lov til å bolte seg med de siste årene, som på en måte han får lov til å gjøre ting som ingen de andre komponistene får gjøre. Da. Som jo litt sånn spennende med akkurat han. Da. Men det har han vel gjort alle årene? Ja, han har kanskje fikk vel den friheten der ganske tidlig, men han har nok på en måte vært en slags sånn leiesoldat han også en gang I tida, sånn på 80-90-tallet. Ja, kanskje tidlig 90-tallet, men... Men det pinlige jo at det som blir pinlig med Zimmer jo at musikken hans alltid bedre enn filmene. Jeg kan faktisk være litt enig. Har du noen eksempler? Eller? Nei, for eksempel Interstellar.
Ja, den likte ikke du. Nei, jeg så ikke et videre poeng med den filmen. Det var et litt sånn, altså, filmen lente seg på dette ene punktet at han hadde vært i dette rommet hele tiden. Det er litt sånn klassisk Christopher Nolan, aha, til slutt. Mm. Og det synes jeg er, hvis det er det hele, så er det veldig svagt. Mm. Så jeg fant ikke det store, men jeg synes ikke det var et stort katarsis på slutten av filmen heller. Mm. Det var ikke noe å felle tårer over. Men musikken derimot, den lyttet jeg til, og min omgangskrets til, uavhengig av filmen. Mm. Både før og efterpå. Ja, samme her. Jeg hørte mye på den. Jeg pleier ofte å høre på filmmusikken før jeg ser filmene. Det er ganske gøy når filmen først kommer, da, for det er, sånn der, det er nesten som du snur deg etter, bare sånn ser etter noen du kan få øyekontakt med, bare sånn, der, faen, nå kommer det sporet fra, fra du kjenner liksom musikken i det, liksom smyger seg inn i bakgrunnen, men Interstellar funket ikke, nei, det er jo der, jeg skal ikke begynne å blande inn mine tanker om det, men musikken er jo utvilsomt noe av hans liksom, peaks da, i karrieren, men er det noen andre filmer du tenker på, sånn i farta? Ja, det er flere, Angels and Demons. Ja, de filmene, ja, det er kanskje det beste eksempelet. De filmene er jo liksom utvilsomt ganske sånn... Ja, jeg synes faktisk at Da Vinci-koden har store kvaliteter. Mm. Men, filmatisk? Altså filmen, eller boka? Altså, den brukes ofte... Jeg snakker om filmen. Mm. Jeg hører jo at det er vanlig å le av den. Mm. Men jeg synes det er en god film på mange måter, både... cinematisk og skuespill og drama. Det er jo, jeg må jo le litt da, når de er inne i dette museet og dette anagrammet og Mona Lisa er der borte og Madonna of the Rocks den er der borte. Da flirer jeg litt. Ja. Men det er en fin film, synes jeg. Men Angels and Demons, det er en dårlig film. Ja, det er jeg helt enig i. Er det Da Vinci-koden som er da, må du arrestere meg her, men er den også da innom kunstverden på noe vis? Er det den filmen der det? Det er jo sånn som alle Dan Brown sine fortellinger, så er det sånn spekulativ historieforskning. Ja. Og... I dette tilfellet så... De leter i den hellige gralen. I dette tilfellet så åpner du jo i Louvre i Paris. Ja. Jeg husker jo, det er jo... Jeg har gått poeng det der med... Det er kult at du liker Hans Zimmer da. Er det noen andre komponister du hører på som du synes... Som du jobber forresten til musikk i bakgrunnen? Ja, det gjør jeg en del. Ja. Men også, også uten av og til. Men stort sett med musikk... Da Vinci-koden er forresten min favoritt av Zimmer. Sånn musikkmessig, ja? Ja. Er det fordi det at musikken er samsvarer litt med ting du prøver å lage, eller at du kommer i en rette liksom, state of mind med en gang? Eller? Nei, det er egentlig mer fokus på musikken. Jeg er veldig opptatt av musikk, så det har ikke... Det er kanskje litt for rolig. Det er veldig sakral og sånn da. Den er jo det, men jeg synes at den er veldig fin som helhet. Mm. Det finnes jo noen av verkene til Zimmer, hvor det er en eller to musikkstykker du har lyst til å hoppe over, men jeg synes at den er fin fra A til Ø. Mm. Den har noen stykker inni seg som er så ekstremt gripende, sånn som Malleus Maleficarum, eller hva den kaltes. Mm. Tror jeg husker jeg det rett. Den er jo... Helt fantastisk. Og måten han kombinerer orkester med stemme på, er jo dessuten i dette tilfellet en sånn ting hvor tradisjonelle klassiske komponister bare kan gi opp. Det klarer ikke det. Ja, det er fort gjort. Altså, sånn i filmmusikkens verden, jeg får min opplevelse at det er jo hvis filmen svikter, så gjør gjerne filmmusikken også det. I de aller fleste tilfellene. Men han er liksom kommet til en sånn posisjon at nesten, det skal siste, han har jo hatt enkle filmer hvor han kanskje har og kanskje litt større grad de siste 10 årene, og hatt filmer på en måte som virker litt mer som et slags et prosjekt han tar på seg, som han kanskje ikke er så investert i, og som han jobber sammen med andre på. Som, han har jo skapt skole. Ja. Ja, han har jo en helt sinnssyk sånn her med komponister under seg, som gjør mye av grovarbeidet på, spesielt de dokumentargreiene han gjør, da, så gjør han kanskje topptema til ting, så han har jo blitt mye mer sånn industriell da, med årene. Ja, han har jo blitt det, og det sier jo litt om hvor levende den industrien er.
som jeg nevnte tidligere, kontra klassiske komponister, så han fremste jo litt som en slags Rubens innenfor musikken. Rubens var jo maler på 1600-tallet, som hadde et helt verksted, hvor de malte for ham. Det er som et forlag, ikke sant, for malere. Og han malte litt på det, og til slutt så malte han ingenting av det. Det er vel noen ting man vet er malt utelukkende fra ham, men det blir en industri. Er det mange tilfeller av det i kunsthistorien på at det er... For det, når du sier det, så tenker jeg også på sånn... I musikkverden så er det også kommet til liksom, produsenter og artister som til slutt... I hvert fall produsenter som går helt i bakgrunnen til slutt, på akkurat samme måte, og har en sånn her med disipler under seg som gjør grovarbeidet, mens de blir mer sånn eksekutive produsere som styrer alt da. Ja, det er jo noen som mener at det er det Shakespeare er. At Shakespeare var et slikt forlag som representerte utallige forfattere som... måtte holde navnet sitt hemmelig under denne politistaten Elisabeth den første hadde skapt. Der er det store uenigheter, men jeg har falt veldig for den tanken. At Shakespeare, rett og slett, å snakke om mannen Shakespeare blir litt dumt. Det blir som å snakke om mannen Gyldendal, eller mannen Aschehoug. Men er det liksom noe de fleste er enige om akkurat det? At det ikke er en person, at det er en enhet? Det er en av teoriene. Ja. Men jeg synes det er den morsomste teorien. Mm. Og det stemmer veldig godt med tiden, og hvis man har lest litt om slutten av 1500-tallet, begynnelsen av 1600-tallet i England, så var det en periode preget av stor ufrihet, og en sterk politistat, så flere forfattere forsvant under jorden, og en forfatter ble drept, Christopher Marlowe, som kanskje da har... samlet seg og gått under dette forlaget Shakespeare. Men det finnes jo flere indiser for å støtte opp om dette, blant annet at det er så varierende kvalitetsgrad på teaterstykkene. Noen av komediene er helt forferdelig dårlige, og så er det noen av dramene som er helt vanvittige. Og så er det også det at dramene er skrevet fra så mange forskjellige steder i Europa, med så konkrete beskrivelser, at de som har skrevet dette stykket eller det stykket, de må ha vært i den byen. Den som skrev Romeo og Julie må ha vært i Verona. Den som skrev Hamlet må ha vært i Helsingør i Danmark. Og så blir spørsmålet, kan dette ha vært en person som reiste rundt? Man vet jo at Shakespeare ikke reiste rundt. Denne mannen som var Shakespeare, som hadde en ring i øret og så ut som en pirat. Og som knapt kunne skrive, fant man ut på slutten da man så på graven hans. For det er jo sånn, man kan jo, må jo kunne gå gjennom, i hvert fall med datakraft i dag, og kunne finne mønstre på hvordan, for det er jo ganske vanskelig å skjule det, måten man bygger setninger og måten man skriver på. Det må jo noen som har gått veldig sømmende på det, da, og liksom lett etter systemer og gjentagelser mellom det som kan ha vært en, identifisere denne forfatteren her inn i Shakespeare-ting og se om man finner likheter da. Ikke sant, og det burde det blitt gjort. Jeg tror ikke det blitt gjort det. Det ser litt rart ut. Gjør det det? Jeg tror at når folk investigerer ting som dette her, så går de på historiske, konkrete hendelser. Kan vi bevise hvor var Shakespeare da, og hvordan ble stykket oppført, hvordan... Når ble det skrevet og sånne ting, men det å undersøke setningsoppbyggingen og sammenligne stykkene er disse skrevet av samme person, det tror jeg ikke har blitt gjort. Jeg tror veldig på en sånn type teknikk at det er mulig å finne ut det, for når du skriver, alle som har skrevet i hvert fall et stort volym av tekst, finner jo en form og en rytme som man bare havner i, og som skal ganske mye til, for du bryter ut av den når du er... Man kan ikke bryte det. Nei, du kan jo ikke det. Og det er litt sånn, jeg hadde et eksempel på det med en gjest, en jeg snakket med som hadde gjort research på noen som skrev på en fake Twitter-konto. Så prøvde de å finne ut hvem som eier denne fake Twitter-kontoen, og så tok de liksom et par biter av de tekstene som ble lagt ut der, og fant da et mønster igjen på Facebook, og via Google-søk, hvem den personen kunne være. Og det var liksom helt uten tvil, for du så liksom bare samme ordene dukke opp, gjerne skrivefeil, kommafeil, nå ser vi kanskje ikke det så mye i publiserte arbeider, men på internett så finner du ut av sånne ting utrolig fort.
Nei, men da burde noen faktisk ta dette på strak arm. Jeg vet at det en nordmann som var veldig opptatt av Shakespeare og mysteriet Shakespeare, men jeg har glemt navnet hans. Denne NRK-dokumentaren? Ja. Han mente jo at Bacon stod bak. Men det mener jeg er... Jeg har jo ikke sett alle bevisene, og jeg har ikke lest noe om dette. Min bror har lest mye mer. Mm. Men jeg tror det veldig vår tid... det å sette seg fast på at det en person. Fordi folk da kan ikke, fordi det er noe med vår tid, og det en slags, ikke sant, bak et verkt maleri, så det en mann. Ikke sant? Det enten så det Edvard Munch, eller så det Harriet Backer. Og innenfor forfattvirksomhet er ett navn. Og det kommer ut fra en sånn 1700-tals, 1800-tals, romantisk bevegelse, at et verk blir skapt ut fra hodet på en person, ikke sant? Ja, jeg skulle til å si det, det er en veldig sånn romantisk tanke at med en gang det blir flere personer inne, ja, så blir det... Ja, da blir det en industri, og da blir det skittent og kapitalistisk og sånn. Og jeg tror ikke, det er så mange som går inn på Shakespeare og ser, hvem var det som egentlig skrev dette? Var det Christopher Marlowe, eller var det denne duken, som noen andre mener det er? Mm. Og så går det helt forbi det at det kanskje er skrevet av et dusin mennesker. Mhm. Jeg har ikke sett en dokumentar, men jeg leste en kritikk av den, som virket jo sånn, litt sånn fellende i seg selv. Det var jo at han, som vi ikke husker navnet på her, som har laget den dokumentaren, gikk i den her confirmation bias-fella, at du har en hypotese, og så går du liksom, du oppsøker informasjon for å bekrefte det du tror, i stedet for, og det er vanskelig å også med vilje prøve å finne ut de tingene som skal avkrefte det du mistenker. Du vil jo gjerne at det du har satt alle penger på skal stemme, og det gjør jo at du får en sånn skjevhet i hele din etterforskning. Da. Og du har dessuten en setning som bekrefter dette fra den dokumentaren. Jeg så aldri den dokumentaren, jeg bare kjenner ting litt rundt det, og min far så den dokumentaren. Mm. Og da var det særlig en feil han bedt seg merke til, og det var da han så på graven til Francis Bacon. Og det sto «Here lies my art». Og da mente han at det var en slags beskjed om at her ligger mine manuskripter, eller noe slikt. Mm. Problemet her er jo at ordet «art» på den tiden betød vitenskap. Ok. Det betød ikke det vi kaller kunst i dag. Mm. Det vi kaller kunst i dag, det er et resultat av en 1700-tals... hva skal man si, tenketank eller filosofisk bevegelse eller samtale, hvor de skapte noe som kalles fine art på engelsk, eller skjønn vitenskap, som et maleri eller et musikkstykke, det er skjønn vitenskap. Og det som skjedde med fine art var jo at i løpet av 1800-tallet så sluttet de å si fine foran, og det ble bare art. Men i utgangspunktet så betyr art vitenskap, og det stemmer jo med Bacon sitt offisielle liv. Og vi sier jo fortsatt om leger i Tyskland, vi kaller de arts, for akkurat. Eksempel. Og det er et eksempel på en av fellene han gikk inn i, at straks han så noe som kunne støtte hans teori, så hoppet han på helt ukritisk. Du tror de kommer til å finne ut av det der, da? Jeg tror ikke man har lyst til å finne ut av det. Det hadde vært veldig kjedelig. Men... av den romantiske årsaken, kanskje? At det, hvis det blir, la oss si, hvis det blir et snes eller dusin med avsendere, så vil det devaluere hele Shakespeare at det er 12 personer som står bak? Definitivt, og det er jo fordi det moderne mennesket har en sånn romantisk idé om et kunstverk skapt fra ett hode, som representerer fullstendig frihet og ikke sant, at man ikke er bundet til noen eller noe, man bare skaper. Det musikken led vel også under det, eller led og led, det var kanskje mer en illusjon, og det tror jeg er liksom helt opp til 90-tallet, så snakket man jo om at artister var jo de som sang låta, hadde også skrevet den, det var sånn automatikk i det. Mm. Vet ikke om det, altså hvor i løypa, eller om det var gamle, unge jeg som plukket opp det jeg måtte kunne finne av kunnskap eller saying rundt det, men det virket som at hvis... den generelle oppfatningen av popmusikk og rockmusikk og elektronisk musikk, at hvis artisten hadde laget en låt, så var den laget og skrevet av artisten selv.
Og så tror man så kanskje av industri, popindustrien på 90-tallet mer og mer at også det ble veldig sånn legitimt å snakke om produsenter og at det fantes låtskrivere og det, at det sto mye mennesker bak disse tingene her. Ja. Men det var jo også den litt illusjonen at artisten skrev sine egne låter, altså det var sånn, at det var veldig purt da, veldig... personlig og ja. Alt det. Ja, og jeg har ikke noen sånne moralske skrupler når det gjelder sånne ting. Det eneste problemet med sånn type samarbeid er jo at man risikerer jo alltid at det er en person som samarbeider med folk som er dårligere enn ham selv. Ja, det må du nødvendigvis og da, bli. Og da, det går ikke. Og det er jo, skulle liksom Beethoven, hvem skulle han ha samarbeidet med? Mm. Han hadde jo ikke orket det. Du vet jo også hva verdens beste samarbeid. Det er jo da, som vi snakket om i sted, Hans Zimmer. Og han James Newton Howard, kjenner du han komponisten der? Det var til The Dark Knight, det. Ja, de lagde jo Dark Knight og filmen før, Batman Begins. Ja, og Batman Begins. Ja. Og, da, og de to fant jo åpenbart en unik, det er jo veldig sjelden innenfor filmmusikk, hvor man får sier høyt at det er to stykker som har gjort et likeverdig arbeide på filmmusikken. Da. Men her gjorde de jo, visst nok da, hvis det stemmer, så var jo da Hans Zimmer gjorde den energiske delen, actionpartiene og liksom de... mest voldsomme, det han var mest kjent for, og så gjorde James Newton Howard alt av emosjonelle, tårevåte, myke øyeblikk. Da. Så de delte opp arbeidet på sånn, og så var det sikkert mye sparring og sånt. Men, jeg synes også at Batman Begins er en veldig fint soundtrack. Musikk, ja. Ja, ja. Og mye bedre filmen. Ja, naturligvis. Men det gjelder jo alle disse Batman-filmene. Ja, Dark Knight da, det er jo sett på kanskje sånn Christopher Nolan sin mesterverk. Får den interstellar slakten den nå, eller? Den får ikke samme slakt, men det er litt tomme kalorier. Ja. Musikken er ikke det, men musikken sitter igjen. Skjønner. Men hva med deg selv? Du, du maler selv. Mm. Du har, ikke, har du gjort noen samarbeidsprosjekt, eller du, har du ja, prinsipp om å gjøre det? Det er et godt spørsmål. Jeg burde jo gjøre det. Det mest kjente maleriet som er lavt i Norges historie er jo et samarbeidsprosjekt. Og det er? Ja, det er Brudefeiren i Hardanger av Tidemann og Gude. Mm. Og, ja, og jeg, de var vel ganske jevnbyrdige på en måte. Men jeg burde jo gjøre det. Det finnes andre eksempler fra historien. Det var Ivasovski og Ilja Repin lavde en scene sammen. Ivasovski spesialiserte seg på maritimt landskap og bølger og slikt, og Ilja Repin var jo portrett. Valer. Vet man hvordan, de to nevnte eksemplene, vet man noe som helst om hvordan de samarbeider på de? Det vet man nok, men jeg har ikke satt meg inn i nøyaktig hvordan. Mm. Men altså, hvis jeg skulle gå et helt liv uten å lave et samarbeidsbilde, så går det fint altså. det er ikke min kampsak, men jeg registrerer at denne romantiske ideen om skapt av ett hode, den er... Den er litt veldig romantisk. Mm. Men det er og den har ødelagt veldig mye på flere områder, blant annet i malerkunsten eller i arkitekturen, eller dette med at det skal lene seg på et navn, og det skal være en brand man selger, sitt eget navn, og det skal kunne vise en slags grensesprengende originalitet. Mm. Og det er et prosjekt jeg ikke har særlig sans for. Fordi det er ikke bundet i, i en vitenskap, det er bundet i en tanke, det er en ideologisk idé som ikke nødvendigvis har noe for seg i den virkelige verden. Men hvis to, det er jo en litt logikk i den romantiske tankegangen, tenker jeg også, at for hvis man er enig at ideen av at det finnes noe som heter en idé da. Mm. At det kommer noe til en, hvis et kunstverk er skapt utifra en eller annen idé eller en tanke eller noe en visjon, så kan den nødvendigvis bare dukke opp hos en person først, og så blir det da til, altså alle ideer og kunstprosjekter må jo nødvendigvis begynne hos et individ som da utvider seg til å bli en større organisme senere. Mm. Er du ikke enig i det? Ja, til dels. Det er sikkert grunner. Jeg kunne sikkert
hvis jeg tenkte på det lenge nok, funnet en grunn til å være uenig. Men man må bare mose ideen. Altså, nei, men altså, jeg er jo enig, og jeg tror nok at det ofte er en fordel at en person som kommer opp med en idé skaper produktet, fordi han er så begeistret for det. For jeg tror at ting skapes på en god måte hvis det skapes ut av en begeistring. Men det går jo an å være begeistret for ting som ikke er ens egne, også. Men det er sjeldnere, selvfølgelig. Men hva er det... Ta ditt eget... når var det du begynte å... Når gjorde du ditt første kunstverk selv? Jeg begynte å male da jeg var 18, faktisk. Det er ganske sent, er det ikke? Det er jo ganske sent. Kan du sammenligne med idrettsverden? Sånn med tanke på å starte opp sent? Det kan... hvor gamle er de som begynner idrettsverden? Jeg vet ikke, 7-8 år gamle? De kan gjerne si at de fleste begynner. Men de må legge opp tidligere da. Utviklingen begynner kanskje for fullt i sånn 12-13 års alderen, tenker jeg. Da begynner liksom man å se hvem som... Og sånn har det jo også vært historisk for malere og skulptører også. Men fordelen er jo at jeg behøver jo ikke legge opp når jeg er 30. Nei, tvert imot. Da er jeg på vei, og de fleste malere og skulptører når sitt høydepunkt senere enn det. Ja, hvor sent, altså da... De kognitive evnene er jo ikke... De forsvinner ikke. Så man bare bygger på kunnskap og kunnskap og kunnskap. Og hva er den kunnskapen man bygger opp av? Er det at en rikdom av andre sine verker, og kombinert med en slags prøv og feiling gjennom 30 år, så man sitter med en kunnskapsbase med alt man har gjort feil, og alt man har gjort riktig, og at man får en helt annen intuisjon i arbeidet? Eller, sånn. Ja, det er mye intuisjon. Og så er det mye... Og synet ligger jo alltid et tak foran egenskapene. Så, hvordan da? Så man føler jo aldri at man blir flink. Fordi man lærer... Synet blir lært opp mye fortere enn evnene. Så jeg kan se kvaliteter jeg ikke så for 3 år siden, men jeg kommer ikke til å evne å gjennomføre de med min egen hånd før det har gått 3 år til. Og når de 3 årene har gått, så har synet mitt utviklet seg enda mer. Så man er jo alltid en taper når man holder på med noe så vanskelig som dette. Men det er jo også det som er så fantastisk, at man holder på med noe hvor det er ingen grenser for lærdom. Er det forskjell fra den type kunst du driver med i forhold til kanskje 2 gode eksempler, skriving og musikk, så er det gjerne hvis du spør artister eller forfattere og ser tilbake på de tingene de gjorde da de var tenåringer eller i begynnelsen av 20-årene, med unntak av kanskje diktning, da, men det er jo, og poesi, så er det jo veldig mange som synes det er veldig flaut å se på hva man drev med da man var ung, men er det nødvendigvis sånn med malekunsten? Det kan gå til henne. Nå er jo fordelen med oljemaleri at du kan bare male over stort sett. Ja. Så det er ikke så mange beviser på hvor elendig man var. Når det gjelder tegning så er det jo litt annerledes. Men så jeg går ikke rundt og viser gamle ting frem til folk, det gjør jeg ikke. Det har jeg ikke noe interesse av. Jeg viser knapt ting jeg holder på med selv, hvis jeg er veldig fornøyd med det. Men er det noe sånn der, kjenner du til det bedragersyndromet? Det her at man føler at man ikke, det man driver med ikke er verdig, at man er sånn, man underselger seg selv veldig da. Redd for å bli avslørt på, hva er det du egentlig kan? Hva er det egentlig du gjør på denne scenen her? Det er ikke sant. Jo, det lider jeg fryktelig av, selvfølgelig. Det er vel sunnhetstegn da, for alle gode kunstnere, at man... Ja, det vet jeg ikke. Jeg tror det. Det virker i hvert fall sånn, for flere artister at innom her og snakket med, sånn, så er jo det den typiske type at man hele tiden bare stiller seg det spørsmålet, og kanskje det er en stressfaktor som også må ligge i bunnen der. Ja, det er noe av det verste i verden. Pinligste i verden er å vise frem et bilde man har lavet. Ja, det tror jeg på. Fordi man... Altså, det er jo ikke sånn at det er en feil her eller feil der. Feilene står der, og de skriker opp i ansiktet ditt, som Munch sitt skrik, liksom. Ja. Så det er helt forferdelig. Men av og til så kan man jo se tilbake på ting man har gjort, og så tenker man, dette her var fantastisk. Det er heller det at man ser tilbake på og tenker, dette var faktisk ganske godt, enn at man skammer seg. Når du får litt hvileperiode fra prosjektet og... Ja, fordi i øyeblikk så ser man bare alle feilene.
Hvem er de første som får se tingene dine? Nei, det er de jeg deler atelier med, selvfølgelig. Ja. For jeg liker jo å dele atelier med mennesker. Ja. Så, og det er jo litt sånn, det er en slags hybrid utgave av det vi snakket om med, et, med en industri. Mm. At jeg har vokst opp i en kultur hvor alle skaper hver for seg, men vi skaper i fellesskap på samme atelier, og vi kommenterer hverandres ting, så det er en slags kombinasjon. Hmm. Og da finnes det noen koder på hvordan man gir hverandre tilbakemeldinger og sånt, eller? Jo, det gjør det sikkert, men jeg er så godt innarbeidet i de kodene, så det blir vanskelig for meg å beskrive dem. Men vi prøver jo hele tiden å komme gode råd, mm. og komme råd som er på malerens premisser. Altså ikke, vi sier jo ikke mal det jeg ville malt, for det går jo ikke, det er jo helt håpløst. Mm. Man må jo anerkjenne at de maler det de har lyst til å male. Mm. Så på malerens premisser, men først og fremst på naturens premisser. At naturen er hele tiden en sånn grunnsten. At man kan rote med masse rart, man kan lave motiver fra verdensrommet, man kan lave motiver fra gaten i Oslo, mm. hva som helst, men naturen skal være grunnsten. Så hvis man ser noe som strider med naturen, så må man si ifra. Og dette her, snakker du da innenfor din, skal vi si, klikk, på å bruke litt moderne ord, ditt, din... Mm. Men det miljøet du snakker om her nå, eller, er det her hvor du og faren din bodde sammen med, bodde sammen da med, også med hans elever, som du har gjort en periode, i hvert fall når du var på Skavlan for 2 eller 3 år siden? Mm. Snakket du om det? Ja, nei, min far har jo skapt et sted i Stavern, mm. Hvor han bor jo en del i Sverige, så han er ikke der alltid, han er der av og til. Og der har vi fantastisk atelier, mm. og der er det ofte tidligere elever som bor og maler, som jeg har deltatt atelier med. Mm. Og det er helt fantastisk, men det er jo det er en veldig innestengt verden, på en måte. Vi er veldig fraskilt. I det huset? Ja, men det er altså også sånn i overført betydning. Altså at vi er så dypt inne i dette arbeidet med våre motiver, at verden utenfor virker jo helt gal. Det der er interessant, fordi hvordan, jeg vil jo tro at det var en stor fordel å drive med kunst i den gode gamle tida hvor det knapt fantes elektronikk, sannsynligvis, hvor det var minst mulig distraksjoner. Men nå er det jo kunstner på din egen alder, og den generasjonen er jo hvorvidt man greier å koble ut tilgjengeligheten av underholdning, da. Informasjon, søke opp ting, google ting, Wikipedia, hente inspirasjon på internett. Altså, er det nesten en stor del av gamet å stenge den verden ute? For det er jo en ting å ikke å bare jobbe så intenst som det høres ut som dere jobber, men også ikke når man legger seg, ikke dra på mobilen eller... Man må jo synde litt. Ja, går, er det liksom... Det går ikke an å leve uten å synde. Ja. Men jeg tror at jeg har vokst opp med internett, og jeg bruker internett hyppig mm. til forskjellige ting. Stort sett kunnskap, stort sett kontakt med andre mennesker. Mm. Så jeg har egentlig ikke... Det hadde sikkert vært veldig fint av meg, og veldig kunstnerisk å rakke ned på internett, men jeg har faktisk ikke så mye vondt å si om det. Jeg kjente det var, liksom, det var min fordom nå, at da er det sikkert sånn helt sånn flymodus regelverk der. Nei, det er jo fordelen hvis man er litt isolert i dag, at man kan ha internett. Mm. Men jeg bruker jo internett stort sett til å ha kontakt med mennesker, informasjon og litt selvpromotering, det jeg orker. Mm. Og musikk. Selvpromotere seg selv som kunstner, det er jo en litt ny idrettsgren. Ja, jeg vet ikke hvor ny den er, men det er helt forferdelig. I hvert fall med internett og sånt, ja, det er vondt. Ja, det gjør vondt. hvordan gjør du det da? Nei, jeg... Bare legger ut bilder av ting jeg holder på med og slikt. Mm. Men jeg skulle ønske jeg kunne finne noen som kunne gjøre det for meg. Absolutt. Det kan du, men det koster sikkert penger. Ja. Jeg sitter en haug med folk nede på i Oslo sentrum her, som tar de oppdragene der på strak hånd, vet du. Mm. Men når det gjelder distraksjoner, ja. Så er jo det har alltid vært distraksjoner. Mhm. Mozart sin far var jo så lei av at sønnen hele tiden dro ut og festet. Mm. Kan du ikke konsentrere deg?
han skrev jo et musikkstykke hver dag I gjennomsnitt, så... Og trengte han noe, tydelig det blow out steam da, det jo litt sånn, det må jo være ekstremt individuelt hva som funker for en da. Ja, det tror jeg individuelt, og så... Og det apropos individualisme, så det jo en sånn individuasjonsprosess også, at man må jo også finne ut hva man passer til for å kunne prestere best mulig, som hva som helst, som maler eller... Det kan være alt fra motivene man velger. Det mange mennesker som skulle holdt seg unna komposisjoner. Mm. Mange mennesker som skulle holdt seg unna av portretter. Og så har du, ved siden av det, så har du arbeidsmetode, om du kan tåle mange distraksjoner. Mm. Kan du gå litt inn på hvordan du begynner fra scratch? Hvordan du... om du får en idé eller om du prøver ut 10 forskjellige ting og forfølger den 10. tingen du liker best eller hvordan kan du det et mønster der du går an og forteller hvordan du jobber og hvor intenst det blir? Det ganske rotete okay. Sammenlignet med andre malere gjennom historien men det fordi min far har en skole som veldig rotete det ikke noe Ja, altså det ofte en idé, og det ofte en tegning, men det legges opp som løs skisse. Det ikke en sånn nøyaktig overføring, og det ikke tegnet opp nøyaktig først, og det ikke det som kalles grisai, at man maler det med sort-hvit først, og så farver oppå. Mm. Det ville vært en sånn veldig akademisk fremgangsmåte. Og når du sier tegne, da, det da så basic som på papir og blyant? Nei, altså jeg tenker på å overføre en tegning til et lerret, for eksempel. At du tegner det nøyaktig opp, og så sort-hvit maling, og så farver på toppen. Mm. Av der igjen, det ville vært en veldig akademisk fremgangsmåte, men og akademisk, da tenker jeg på en type malerskole man har hatt siden 1800-tallet. Mm. 1800-tallet var jo en sånn periode hvor alle skolene på alle mulige felt kom. Mm. Musikkonservatoriet kom, ikke sant? Før det så var jo de fleste komponister vi vet om var enten selvlærte eller hadde gått til lære hos en annen musiker. Det fanns ikke noen skole. Johann Sebastian Bach var selvlært. Mm. Tror du det eller nei? Og det jo litt I den ånden min fars skole bygget på. Da. Den mer renessansånden at folk arbeider fritt. Ikke, det ikke snakk om en oppskrift. Men alle arbeider fritt, og de arbeider med de motivene de vil ha. Men de tar selvfølgelig ikke inn I min skole hvis de maler abstrakte bilder, det sier seg selv. Mm. Men de holder på med sitt, og så har man hele tiden naturen som en bærebjelke. Mm. At hvis noe ikke stemmer overens med naturen, så må du forklare deg. Dette gjort bevisst? Sannsynligvis ikke. Mm. Men faren din gikk vel en kunstskole da han var yngre. Men du og hans elever gjør ikke det? Nei. Nei, men min far gikk på Kunstakademi I Oslo. Mm. Nasjonal Kunstakademi. Og så gikk han på en skole I Tyskland, men det var jo bare tull. Ok. Så, og det var en typisk modernistisk ny skole hvor, ja, som var preget av hva man skal kalle dekonstruktivisme som det mest populære bevegelsen innenfor kunsten det kanskje selve kunsten dette med at man skal ta noe og så forstyrre det til og så har man vist noe nytt man tar et bananskall legger det på et gulv og da det et kunstverk, eller som denne kjente kunstkritikeren sa, han mente at 9.11. Var det 21. århundres største kunstverk. Fordi han tok et fly og gjorde det om til en bombe. Mm. Og der har du jo det filosofiske prosjektet bak kunsten, å bryte ned. Og det igjen jo basert på originalitet, du skal vise noe nytt. Og det er en bred enighet om det blant, ikke bare blant filosofer, men folk generelt, at originalitet det fremste hva skal man si, aspektet ved stor kunst. Mm. Og hvis du skal lave noe som originalt, så jo den letteste inngangen å bryte ned noe, ødelegge noe. Mm. Og det noe som strider helt mot din tankegang og din... egen filosofi, eller? Fullstendig. Ja. Så sånn sett så jo det jeg driver på med jo antikunst, det motsatte. Mm.
Fordi den skolen jeg vokste opp med, som jeg omfavner helt, jeg har ikke tenkt til å bryte med min fars skole. Selv om det er flere som vil det. Mm. Sønn bryter med far, det er så flott. Hvem er flere som vil det? Altså, eller er det sånn, nei, altså, sånn stråmann-tank at du tenker at omgivelsene vil gjerne at du... Nei, men altså, det er en sånn romantisk idé folk har, at man skal bryte med sin far. Ja, bryte med, ja, og da, så finne nye mentor. Da sier jo jeg til dem at jeg bryter gjerne med min far, men da må det være... Da må det ligge en tanke bak det. Mm. Da må jeg bryte med noe hvor jeg faktisk er uenig. Mm. For det er en sånn type tenåringsrebell, gidder jeg ikke være. Men i alle fall innenfor min fars skole og den skolen jeg representerer, det klassefigurative, så er det jo motsatt av det konstruktivisme. Vi prøver jo å løfte mennesket opp, prøver å male virkelige ting, arketypiske situasjoner mellom mennesker, og gjøre menneskene vakrere enn det de er. Mm. Ikke styggere. For det her kommer jo helt fra et, skal vi si, et ikke praktiserende hold, da, eller fra en dødelig mann som meg selv. Jeg oppfatter jo da, folk flest tenker jo på det du og det din far og den type kunst. Nå snakker jeg veldig bredt overfladisk her, men den type kunst... tror jeg folk flest tenker på som det er den kunsten de forbinder med ordet kunst. Ja. Mens det her man ser gjerne med samtidskunsten, abstrakte ting, og det som irriterer kanskje det menige man aller mest, er liksom, streken i en ramme, eller på noe som er helt abstrakt, absurd. Og liksom det du også forklarte veldig bra og nøye her nå, det er jo det som liksom, igjen folk irriterer seg veldig over, både i form av at det liksom kalles kunst, og hele den der jargongen i at nå er alt kunst. Se, nå tar jeg en pennestrek her, det er kunst. Og ikke minst det tredje aspektet der er det at veldig mye offentlige penger går inn i sånne kunststøtte, kunstprosjekter, hvor det mener man ikke forbinder det som drives med av de kunstnerne som kunst i det hele tatt, da. Mm. Ja, det stemmer, og der har vi jo et lite problem. Et stort problem, kanskje. Ja, men når du sier et lite problem, mener du et stort problem. Hvis du har sett Gudfaren-filmen til Coppola, så sier jo han til Tagliano, som foreslår at de skal gå inn i narkotikumbransjen, at it's a little dangerous. Ja, det betyr jo selvfølgelig at det er ekstremt farlig. Ja, så det er derfor jeg sier at vi har et lite problem. Mm. Fordi når kløften er så stor mellom den gjengste mening og disse heksedoktorene vi kaller kunsteksperter, da har vi et lite problem. Mm. Og de bruker jo kunstbegrepet på to vidt forskjellige måter. Den brede folkmasse bruker du jo på et sånt prosjekt som har som oppgave å vise noe gjenkjennelig, men på en litt høytidelig måte. Brudfeiren i Hardanger, vi kjenner igjen fjorden, vi ser båten, men det er gjort på en romantisk, høytidelig måte, som gjør at det skiller seg ut fra faktisk sett i virkeligheten. Det blir litt kjedelig til sammenligning. Mm. Du romantiserer det og gjør det viktig. Riktig. Og det stemmer jo veldig godt overens med det jeg og min skole holder på med. Som motsetning så er jo kunstekspertenes kunstbegrep, som jeg mener har... Altså, jeg er jo av den oppfatningen at de bruker kunstbegrepet riktig, ut fra de filosofiske prinsippene det er basert på. Mm. Men det gjør ikke at jeg støtter deres kunstsyn. Mm. Der er jo originalitet det fremste, med kunstnerens eller kunstverkets opphavsmann som det hellige... Det gjelder, og da er det dekonstruktivisme hele veien. Ikke noe gjenkjennelig, helst ugjenkjennelig, men gjerne, altså det ugjenkjennelige blir jo det abstrakte maleriet. Men hvis de opererer med gjenkjennelige begreper som et menneske, en person eller en sted, så skal de forstyrre det og si ha-ha, det var ikke som du trodde. Og det er jo et godt sitat her, venn av meg, som sier at kunsten er en spøk som ikke er morsom. Og det synes jeg er ganske godt sagt.
At de tar noe, og så forstyrrer de det. Og det ikke så morsomt. Mm. I alle fall ikke når du får en større og større del av det offentlige rom, og vi får et kunstverk i hver eneste rundkjøring i Oslo. En sånn abstrahert figur. Og skattepengene går til ja, kunstnere som springer gjennom et lokal og skriker. Mm. Som da, det det man kaller performance ja, for eksempel. Art eller noe sånt? Mm. Ja. For det jo også noe egentlig som, jeg vet ikke, er det tabu å snakke om det, eller bare er det litt vanskelig å få til å passe inn i samtalen på en måte, men det jo det her med ferdighetsnivå. Jeg snakket litt med faren min bare før vi gikk på podcasten her, at forskjellen liksom mellom, skal vi si, bare for å gjøre det veldig enkelt, da, den type kunst du står for, til den abstrakte eller litt sånn samtidskunsten, er jo at du greier å tegne en hånd ganske nøyaktig og ganske pent, mens en annen type samtidskunstner eller en dekonstruktiv kunstner greier ikke å tegne det da, eller måle det. Nei, og det er jo fordi de har støtt seg opp under en filosofi som fornekter de positive sidene ved den kunnskapen. Mm. Du kan jo se det også på arkitekturen, at alle de vakre bymiljøene, de hyggelige bymiljøene, de ble bygget for minst 100 år siden. Mm. Og hvorfor er det slik? Det er jo fordi, og det er, altså det er jo ikke, folk pleier å snakke om hva skal man si, en slags objektiv utvikling, at materialene endrer seg og industrien endrer seg og sånn. Mm. Men det mener jeg ikke holder mål, fordi vi har mange eksempler på, altså de fleste oppfinnelser innenfor byggevirksomheten er mer enn 100 år gamle. Mm. De hadde jern og stål på slutt 1800-tallet også. Så det som heller har skjedd er at du har hatt filosofiske føringer som har, hva skal man si, de har skapt en filosofi som fornekter den type vitenskap. Hvor du har filosofer som spør, er det noe vits med ornamentet på bygninger? Er det noe vits å tegne det? Smaken er som baken. Mm. Så de har fornektet den vitenskapen, og innenfor kunsten så har det vært, er det noe vits å kunne tegne en hånd? Mm. Og alt det der bunner jo tilbake både arkitektur og maleri, og flere felter kommer jo tilbake til en filosofisk trend på 1700-tallet, hvor man stilte seg kritisk til å utvikle en objektiv estetisk filosofi, hvor det ble en enighet om at subjektet bestemmer hvorvidt noe er vakkert eller ikke. Og hvis det ikke finnes noen objektivt verdisystem, så spiller det ingen rolle. Hvorfor skal du klare å tegne en hånd? Mm. Smaken er jo som baken uansett. Så disse filosofiske føringene er enormt viktige, og de må snakkes mye mer om. Men hvordan skal man få, skal vi si, hvordan skal jeg formulere det her da? Hvordan skal man kunne forandre for eksempel hvordan Oslo ser ut da? Nye bygninger som kommer opp, det er jo gjenganger sånn, hvem er det som fikk satt opp dette bygget her? Hvordan det, altså, som gjerne kanskje også bryter med helt med både arkitekturen rundt, hvem er det som har liksom, hvem er det som tar beslutningene her, hvem er det som finansierer, hvem er det som sitter på den endelige beslutningsmakten her? Er det en elitistisk liten gruppe som tar beslutningene? Hvordan er det transparent? Det er liksom, det er veldig mange. Det er ikke godt å si. Det er så rotete, men jeg tror at en ting som er veldig viktig å huske på, jeg kjenner jo flere som er veldig på fronten når det gjelder byutvikling for eksempel, som vil gjerne ikke bare bevare hyggelige steder, men også utvikle nye områder tilpasset mennesker og menneskelige behov, og ikke disse fanatiske byggeprosjektene i betong og glass som ingen har glede av. Men jeg tror det man skal huske på er at i Norge for eksempel som land, grunnen til at det er lite kriminalitet i Norge, er ikke fordi vi har et veldig sterkt politi. Eller et veldig strengt fengselsvesen. Grunnen til at vi har lite kriminalitet i Norge går mye dypere. Det er mye mer kulturelt betinget enn institusjonelt. Mm.
Og det gjelder dette også. At problemet er ikke at vi har et ikke har et godt nok system for å ordne utbygging. Problemet er at folk reagerer ikke instinktivt på det. Hvis du kommer inn i et rom og ser en mann slå til en dame, så er det en instinktiv bevegelse i deg. Du ser dette er galt. Mm. Men vi har vokst opp under i en tid hvor spekulativ filosofi har vært det gjeldende. Kan vi egentlig si hva som er skjønt eller ikke skjønt, og disse tingene, som har vært gjeldende de siste 200 årene. Så det stikker mye dypere. Det som foregår nå, hvor man bygger opp disse svære glassbygdene i betong, og, med betong og hva som verre er, overdimensionerte, stygge, det er et resultat av en mangel på ansvar, hvor alle mennesker har skyld. Innbyggerne såvel som beslutningstagere, myndigheter, ja, altså, det går så dypt. Byråkratiet. Dette problemet går så dypt. Det er en filosofisk skeptisisme som er godt forankret i det moderne mennesket. Hmm. Helt ned på barnestadiet blir man lært opp til filosofiske prinsipper som leder den veien. Hmm. Når man lærer på barneskolen at Picasso var en stor kunstner, så da er indoktrineringen i gang. Mm. Men det samme, for den mannen kunne jo ikke tegne. Mm. Du mener at det er sånn indoktrineringen, at i og med at det er en kjent kunstner, så spiller ingen rolle hva den kunstneren har utrettet. Det er liksom et udødelig navn i europeisk kunsthistorie som gjør at det er liksom... Ja. Jeg skjønner det, men da kunne vi valgt det virksomhets annet navn. Navnet er ikke tilfeldig. Mm. Ikke at han er det fremste eksempelet på det, men han representerer en bevegelse av malere som begynte å ta avstand fra naturen. Mm. Og som i dette eksempelet begynte med såkalt kubisme. Og det er denne avstand tog fra naturen, dels på grunn av originalitetsbegrepet, at det ble det nye gjeldende innenfor maleriet. Mm. At det som har verdi i et stort kunstverk er dess originalitet, ikke noen objektiv altså da snakker vi ikke om en objektiv vitenskap, men heller at dette er noe nytt. Og dels også fordi han fornektet naturen. Naturen er ikke viktig, og at det løftes frem som en bragd er problemet her. Men ting går jo ikke bare nedover, noen ting går opp. Og jeg synes for eksempel at du har jo eksempler på, fra tidligere av, at ting har vært mye verre. På 1950- og 60-tallet planla de å rive hele København sentrum og bygge viadukter overalt, sånn motorveier overalt, for alt skulle basere seg på bilen, ikke sant? Mm. De planla en motorvei over slottet i Oslo. Jeg gjorde det, ja. Over slottet? Over slottet. Med en sånn utgangsfil der nede ved Karl Johan eller noe sånt. Og det finnes utallige eksempler. Flere slike lignende ting blir gjort i amerikanske byer. Det har du sikkert sett. Hvis du ser bilder fra Amerika, så ser du disse ville motorveiene som av og til går gjennom byer. Det var i Los Angeles blant annet, går den rett gjennom. Men hvorfor skjedde det ikke i Norge? Hvorfor skjedde det ikke i Danmark? Det var et økonomisk spørsmål, ikke sant? De hadde dessverre råd til veldig mange av disse gærne prosjektene i USA. Og jeg er veldig glad for at vi er ikke der lenger. I dag så ser folk verdien av å ha bilfri gater med trær, for eksempel, ikke sant? Og at man har det hyggelig, at man vet at en bys utviklingsendemål er menneskene. At menneskene skal ha det bra, hvis ikke er det ikke noe vits. Hvorfor skal man ha en klynge med tette hus hvor mennesker bor tett, hvem mindre man gjør det hyggelig? Det er fullstendig absurd. Så derfor er jeg jo optimist. Jeg ser at noen ting blir bedre, ting blir ikke bare dårlige. Ja, for det virker jo som at alt det der med å gjøre spesielt store byer og små bygder her, som på Fornebu også, så gjelder det jo å gjøre det i hermetegn litt vanskelig for bilen, men samtidig så ser man jo også helt åpenbart tross skepsisen, nesten kan sammenligne med røykeloven, at det er sånn, her skal vi ta vekk bilkjøringen i gata her, altså
Og så merker man effekten av det, så det var egentlig ganske hyggelig faktisk å få et bilfritt sentrum sånn sett her, uten å gå helt totalt MDG i retorikken. Men det er jo helt klart at det er jo mye, jeg føler jo at det er en større bevissthet rundt det her med å gå litt tilbake igjen, og at det er mer sterke meninger rundt det der, og også mer kritikk mot hva som blir satt opp av forskjellige bygg nå. Men vi må, ja, ikke sant, og vi må ta det videre. Jeg synes jo at jeg er ingen MDG-tilgjengel, dels fordi de er veldig opptatt av å bygge sånne svære knutepunkt. I form av... Ja, rive villaer og så bygge svære skyskrapere i sånne knutepunkt. Ja, fortetting og sånt. Ja, riktig. Det synes jeg er en del av dette modernistiske, eller i alle fall moderne prosjektet, som er umenneskelig. Kan bygge skyskrapere nedover? Ja, heller det. Kan de ikke heller gjøre det. Lavaskrapere? Men det er jo heldigvis, skyskrapere er heldigvis ikke like ille som sånne ground scrapers, hvis du kjenner til det fenomenet. Nei, hva blir det for noe? Sånn, nei, de ligger sånn langt... IKEA, oppe. Liksom? Nei, enda verre. Altså lange bygg. Altså det nærmeste vi har til det i Norge er kanskje den Y-blokken, som er en slags ground scraper. Akkurat. Og der har jeg sett at du har vært ute og kjørt noen kronikker, og du er ikke noen spesiell fan av den nye blokka. Nei, det er jeg ikke. Og hva skal jeg si? Hele den kampen om å bevare det bygget er jo ideologisk forankret, og ikke forankret i selve bygget som et fysisk bygg. De snakker jo hele tiden om at jo, den representerer velferdsstaten og alt mulig sånn slikt, men jeg svarer da bare se på bygget, se hvor det er plassert. Altså, dere kan jo si at hva som helst er basert på velferdsstaten i så fall, som er bygget på 50-tallet. Det er ikke det som er problemet her. Hva er problemet? Vel, altså, problemet med Y-blokken er jo at den er bygget innenfor den modernistiske tradisjonen. Og den er et veldig spesielt tilfelle, for den er ikke lavet for å harmonere med sine omgivelser engang. Den driver og stikker sånn frekt opp mot Deichmanske bibliotek. Så når man går der, så får man jo følelse at det er en voldtekt på gang, rett foran øynene sine, denne Y-blokken opp mot Deichmanske. Men selve bygget også er firkantet. Det er naturbetong, er ikke noe skjønt. Vinduene er firkantede. Det er ikke noe reisning på bygget. Det er jo en ground scraper. Så det er jo som et lik som ligger nede på i sin kiste, holdt jeg på å si. Tror sånn, på folkemunnet så er det jo den oppdagelsen sakte men sikkert gjennom, skal vi si, 3 tiår nå, at hvor jævlig mye betong det er rundt omkring i norske byer, er han der, hvor kom alle disse jævlig... Vil du vite hvor det kommer fra? Ja, det blir gjerne hvis du har noe... Naturbetong, det er Hitler. Hitler, ja? Ja, han bygget bunkersene sine naturbetong, og det var de første byggene i naturbetong. Akkurat. Ja, altså, så selve materialet var store, han... Største store, nei, altså, jeg tror, oppfinnelsen var fransk, men de første byggeprosjektene med naturbetong var disse bunkersene til Hitler. Akkurat. Altså det er bare pur rasjonalitet, og jeg tror nok på det tidspunktet så hadde nok ingen drømt om at man skulle bruke det i byer, for det var så hårreisende. Men var det noen økonomiske fordeler med det, eller var det en pur trend innenfor arkitektur? Det var jo nok økonomiske fordeler med det, ja. Det kan jeg tenke meg, men det var nok en trend også. Men her går vi inn i et litt vanskelig tema, fordi betongen er veldig ny i vår kort historieforståelse. Okay. Men de hadde jo betong i Romerriket. De hadde betong. Det bruktes blant annet på dette kjente Pantheon-bygget i Rom. Men i alle fall, store deler, det er en del murstein, men store deler av den konstruksjonen er betong. Og jeg vet altså, om det blir litt feil å kalle det naturbetong, for det er det ikke. Men det er betong. Og da kan man lure på hvordan søren klarte de og lave noe så vakkert ut av betong. Så du får se det selv, og du burde besøke det selv når du er i Rom. Det er jo en av de store antikke byggeverkene der. Men den betongen de hadde i Rom var mye mer varig enn den som laves i dag. Jeg har snakket med noen mennesker som studerer betong, og de sier det at dagens betong er ikke varig på samme måte.
Her snakker vi i maks 100 år. Mens, av levetid? Ja, mens denne Pantheon har stått i 2000 år. Men dette skal... Uten at jeg kan forhistorien hvorfor det er så... Hva den her betongrush i Norge bunt i, altså... Annet enn at det var sannsynligvis, som du sa, da, økonomisk fortrinn med det, så var det jo også, det er jo på et eller annet tidspunkt må man ha begynt å se opp på disse betongbyggene, og det er litt rart hvordan det er, hvordan folks oppfatning av hvordan en by ser ut forandrer seg fra tiår til tiår, at noen ser opp på det bygget og tenker, ja, dette er et bygg i byen min, til neste tiår, så sier jeg, faen for et stygt bygg det her egentlig er. Hva er det som skjer liksom, med folkesjela? Ja, ikke sant? Og hvordan kan man skille? Hvordan kan man skille det som faktisk er vakkert eller godt til en by, og det man bare har, hva skal man si, nostalgiske minner fra? Det er jo et stort spørsmål. Men jeg tror nok at stort sett så bør man sky nye tanker. Og nye ting generelt, fordi det er så lett å elske det nye. Det ser så blankt og fint ut. Så det gjelder med teknologi også? Ja. Veldig. Men det er jo når ting eldes at man ser virkelig... Altså, det er jo en sånn... du vet, når man skal finne seg en kone eller en dame skal finne seg en mann, ikke sant? Så skal man se på faren eller moren, og så ser man hvordan de blir når de blir eldre. Ikke sant? Og altså det er ikke bare utseendemessig, herregud, det er også oppførselsmessig, alt mulig sånt. Fordi foreldrene, barnet blir som sin foreldre i stor grad, ikke sant? Og når det gjelder bygg, så bør man jo kunne tenke, hvordan vil lettbygget se ut om 50 år? Vil jeg like det da? Da har man ikke svigerforeldre man kan se på da? Eller har man det? Svigerforeldre? Ja, men har bygget sine svigerforeldre? Jo, men det er nettopp det det har, fordi når ting er gammelt, så ser man veldig fort om man liker det eller ikke, for man har ingen sånne fordommer fra tiden, og dette er nytt og spennende, og dette jeg gleder meg til. Det er bare gamle bygg. Og du ser veldig fort hva du liker, når du ser i søppelkassen, vi kaller historien. Det resonerer jo litt med en effekt jeg har gjentatt kjedsommelig i den podcasten her nå, fra Nassim Taleb, som da har noe som han kaller for Lindy-effekten. Den går egentlig ut på teaterstykker. Dette her gjaldt da teaterstykker på Broadway. Så hadde de en saying at hvis teaterstykket hadde vært oppe i 20 år, så kom det til å vare i 20 år til. Da. Hvis det hadde vært oppe i ett år, så kom det til å vare ett år til. Og det var en sånn type som resonerer med at klassiske teateroppsett, hvis det har gått i 40 år, så kommer det garantert å gå i 40 år til. Og det var vel noe som samsvarte veldig ofte. Da. Du ser klassikeren blir fortsatt satt opp over teatret og forestillinger over hele verden. Så det er jo den Lindy-effekten kan jo også sammenlignes kanskje også med arkitektur, at hvis noe har at gamle bygg som har vært og sett vakkert ut i hermetegn i folks øyne i 300 år, så kommer det sannsynligvis til å se vakkert ut i 300 neste årene. Absolutt. Så det som rett og slett skjer med, nå skal jeg ikke snakke om teaterstykket, for det er en annen historie, men det som rett og slett skjer når man ser på gamle bygg for eksempel, det er jo at det går rundt sånn takk, og at folk som liker gamle bygg, at de er nostalgiske. Jeg tenker helt motsatt. Jeg tenker at folk evner å forholde seg mer objektivt til gamle ting som er fra før deres tid. Da kommer det ingen... De legger ikke på å bygge mange tidsaktige ideer. Det er simpelt enn det bygget. Det er alt. De vet ikke hvem som har bodd der, de vet ikke hvilket selskap som er der, hvem som bor der, noe som helst. Og det er bare skjønt, det er bare et vakkert bygg. Så jeg tror... Mennesket evner å være mer objektive når de forholder seg til mennesker som er fra fortiden. De dømmer dem på en helt annen måte, på en mye mer rettferdig måte. Dette gjelder jo også andre landsmenn, for det var jo sånn med Edvard Munch når han skulle forsøke å få aula-dekorasjonene. Og han konkurrerte med noen andre malere, og der var nok Munch det beste alternativet. De andre var ikke bare at det var... hva skal man si, ikke det beste håndverket i verden, men de drev til og med og smisket med universitas.
Mm. På en ganske skamløs måte. Med lauverkrans og alt mulig rart. Mm. Mens Ibsen, nei, Munch lavde jo denne scenen med denne gamle mannen som forteller en gutt noe. Som en slags utgangspunkt for universitetet. Som en utgangspunkt for tankeoverføring, kunnskapsoverføring. Mm. Men da var det jo sånn til slutt at det var en dansk kunsthistoriker som var nødt til å fortelle disse nordmennene hallo. Det må si ja til Munch. De var litt i tvil. For denne dansken kom utenifra, så han kunne se det litt bedre. Mm. Så det gjelder jo ikke bare tid, men det gjelder jo også å se det utenfra. Og du kan tenke deg hvem er flinkere til å dømme hva som er bra til Norge enn turistene. Mm. Jeg tror ikke det finnes noen som er flinkere. Så man bør jo spørre japanerne som kommer hit, eller spanjolene, eller amerikanerne, hva er bra med Norge? Så tror jeg man vil få de aller beste svarene. Mm. En arkitektonisk spørreundersøkelse blant turister. Ja, men altså, dette her, vi kan ta mye mer enn arkitektonisk. Vi kan ta andre ting også. Mm. Vi kan ta kulturelt, hva liker du best med nordmenn som folk? Og da svarer jo ofte folk at jo, nordmenn er så ærlige og for eksempel, og så snille, men de er litt kjedelige, sier de ofte. Litt stille, litt autistiske, kanskje. Men når det gjelder arkitektonisk, også, hva liker du med Norge? Og da vil du få... Det vil selvfølgelig ikke være helt klokkerent. Noen av svarene vil kanskje være litt påvirket av noen magasiner de har lest når de kom inn hit. Ja. Kan du tenke meg at en del japanere svarer at de liker operan, og det vil jeg påstå er en... Ja, hva synes du om operan? Ja, nei, det er helt sånn vanlig, sånn moderne... hva skal man si? Sjokkmodernisme, eller noe sånt. Mm. Det er helt intetsigende for meg. Jeg synes selvfølgelig det er bedre enn disse blokkene. Det er mer organisk enn en firkantet form. Men, blokkene, hva tenker du på da? Nei, på barcode altså, liksom? Eller? Ja, for eksempel. Alle mulige firkantede, helt firkantede former. Mm. Så fremstår jo opera mye mer organisk. Mm. Så jeg synes absolutt ikke det er noe av det verste, men jeg synes det er helt intetsigende. Så vi får for at barcode om x antall 10 år kommer til å se ekstremt datert ut, tror du? Selvfølgelig. Det er det som skjer med disse byggene. Mm. At de ser ikke ut når de blir gamle. De er jo som den verste horen med falske øyevipper, falske knær, falske ditten og datten. Mm. Det ser jo ikke bra ut når årene kommer. Det er sånn, har du sett de få tv-serier som har rukket å filme med barcode enda? Nei. Altså bruke barcode som backdrop da, for at det skal se som en moderne storby. Jeg tror Mammon har gjort det litt, og Beforeigners har litt de her norske millionsatsningene, men i alle fall de her shotsene jeg har sett, at det føles ikke allikevel, selv om man vil ha det sånn, dette her ser som en moderne storby, så er det sånn at det er et eller annet, jeg vet ikke, hva, et eller annet med barcode og hele det, så virker så påtatt da, at det kan være at det er jo min egen, at jeg vet det jeg vet om Oslo og barcode og hele prosjektet og hva liksom Oslo kommunes ambisjoner er og sånt. Det er mindreverdighetskompleks. Ja, litt det da, sånn, i forhold til en annen storby hvor den hvor det backdroppet av byen ser på en eller annen måte vanskelig for meg å formulere, men virker mer troverdig i ruta da. Ja. Jeg vet ikke. Nei, men der har du et annet problem, at det ikke bare er nordmenn helt bergtatt av modernismens idealer, men de har i tillegg mindreverdighetskompleks. Mm. Så et hvert byggeprosjekt skal på en måte være med Manhattan som forbilde. Mm. Og da begynner jeg å lure på, har de null selvrespekt? Og det tror jeg faktisk de har. Jeg tror de har null selvrespekt. Hvem er de når du sier de? Altså nordmenn? Altså byråkrati? Eller? Ja, nei, jeg tenker på de som har så mye makt at det er de som fysisk utvikler landet. Mm. Ja, nei, jeg tror ikke de har noe selvrespekt. Jeg tror ikke de har noen visjon om hva landet kunne blitt. Det skal bare efterape forbildene deres, som for 20 år siden var New York, og som i dag er Abu Dhabi.
Mm. Tenker du at det at dette her et demokratisk problem? Er det politikere som er mest opptatt av å få hovedstaden til å se slik ut, eller er det hvor er liksom det her moderne? Jeg tror at ofte når man ikke kan peke på hvem som har skylden, så er det et kulturproblem. Det er ikke en person eller to personer. Så det er ikke et demokratisk problem, det er et kulturelt problem. Ja, som du var inne på tidligere. Mm. Og det er så vanskelig å hanskes med. Helt umulig. Det er påfallende hver gang man ser flotte bygg som fortsatt står i Oslo, eller bilder av bygg som sto kanskje på et eller annet sted i Oslo før noe annet har blitt reist, da. Hvor man sier, herregud, så hvordan kunne man ha revet et så flott bygg? Mm. Og det men er det en sammenheng at det folk synes gjerne er vakker arkitektur, er det ofte noe som også man tenker, wow, hvordan greide de å tegne og lage det der på den tiden der? For så mange år siden at det ligger en viss romantikk i det også? Det vet jeg ikke. Og jeg vet ikke om det er så mange som er overrasket over det, heller. Kanskje man enda lengre tilbake i tid. Ja, da må man enda lenger tilbake til for folk begynner å bli overrasket. Et par år, hundre tilbake, kanskje. Ja. År tusen, kanskje. Ja, hvis man går tilbake til Romerik og Aten og sånn, antikke Grekland, så kan det da få på overrasket. Mm. Når det gjaldt denne Pantheon som jeg nevnte, så var det jo sånn at det er betong, ikke sant? Mm. Bort fra, jeg tror taket er mursten, jeg tror noe av fronten er mursten, men det spiller ingen rolle. Og den har en sånn kuppel, med et hull på toppen. Mm. Og det er en frittstående kuppel. Den holdes ikke opp av noe som helst. Mm. Sånn, med et hull opp på toppen. Og så da blir spørsmålet, hvordan huleste greide de det? Og det var faktisk et mysterium inntil Brunelleschi løste det på 1400-tallet. Mm. Da hadde de denne kirken i Firenze, som de hadde begynt på 1300-tallet, eller var det 1200-tallet, husker jeg ikke. Og den sto med ett tårn, og så hadde den stått uten kuppelen ferdig i 70 år eller et eller annet slikt, fordi de klarte det ikke. Så kom Brunelleschi og løste problemet. Så det er jo et eksempel på, ja, på en type ingeniørkunnskap som var godt tapt. Men hva er det, vet du noe om det, hvor det, at man skulle jo tro at man gikk veldig langt tilbake i tid, at da, på den tiden, så for mange hundre år siden og for mange tusen år siden, så burde man jo valgt veldig enkle, arkitektoniske og effektive løsninger. Man skulle tro at det var lure å bygge firkantet bygg da, som gikk kjapt å sette opp, var effektive, holdt på varme, tok kort tid å bygge opp, minst mulig ressurser, minst mulig slaver som kunne gjort noe annet, og så videre da. Men det er der folk glemmer hvor stor rolle kultur spiller inn. Mm. Og vi har jo eksempler på det i dag. Det er så mye penger folk bruker på badene sine, det er veldig forskjellig irrasjonelt. Men det er et eksempel på et sted hvor folk er veldig opptatt av å bruke penger i dag, på bad. Mm. Mm. Folk er også veldig opptatt av å reise i dag, tenk på alle pengene de bruker på å reise, på ferie og sånn. Så det argumentet der, eller det synet der på at man hele tiden skal være rasjonell og spare penger, det stemmer ikke, fordi kultur bestemmer hva du bruker penger på, hva du verdsetter. Og i alle tider har det vært sånn at mennesker har tenkt at å dekorere ting og gjøre veien rundt seg flott, det er verdt en investering. Mm. Og det burde jo nordmenn skjønne, for nordmenn er jo blant de folkslag i verden som bruker mest penger på huset sitt. Og ferier. Og ferier. Opppussing og ferier. Mm. Det er liksom de to fremste maskottene for norsk kultur i dag. Og bil, og da må jo sies, det er jo der kanskje det er de fleste familieøkonomier får kjørt seg, er jo da en bra bil. De fleste har jo, middelklasse har jo en veldig bra bil, opplever jeg. Det er jo også, da snakker vi fra 250-300.000 kroner oppover da. Gjerne med et billån på toppen av et huslån eller et eller annet sånt. Mm. Og det er jo sykt å tenke på, jeg ser statistikk på hvor mange som drar på ferie med forbrukslån og på kreditkort. Å herregud.
Får du for helt bote nå? Ja, nei, det høres for ille ut. Ja, men det er sånn, det er så lenge kreditkortet er betalt ned, så kan man da dra på ferie på et friskt kreditkort på en måte. Det er jo litt den der, fordi man unner seg det etter et hardt halvår. Mm. Men jeg tenker jo alltid, det første møtet jeg hadde med deg, tror jeg, i norsk offentlighet, var jo når du snakket om ferie hos Skavlan. Mm. Er det sånn sitat som går inn ofte, som du hører igjen ofte, eller? Ja, det er det. Ja. Det er jo et legendarisk sitat. Ja, jeg har skjønt det. Visste ikke at det skulle bli det. Nei, du tenkte ikke på det der. Og det jeg i alle fall ikke visste var jo at det jeg sa skulle bli, efter to år, skulle bli politisk korrekt. Mm. For under disse koronatidene så er jo det blitt veldig korrekt. Kan jeg få sitere sånn at alle er på nett her? Du sa da, jeg tror Skavlan hadde spurt deg om dere har vært på sommerferie eller gjort noe, om dere ferierte sammen, så sa de, nei, det driver ikke vi med. Ferie er for underklassen, det gjør de for å føle at de har råd. Sa jeg det? Ja. Ja, nei, jeg tror nok det er, det står jeg fortsatt for, at jeg tror det er enorm snobisme blant middelklassen, og jeg har jo hørt at, i alle fall blant barn, så er det sånn at de som ikke har dratt på utenlandsferie blir hengt ut, så videre. Ja, men det er ikke langt unna sannheten da. Det er jo det der, når du kommer opp i visse skoleklasser, så begynner man å sammenligne seg med andre, så er det sånn, hvem har gjort hva i sommerferien? Det er jo den klassiske første skoledag. Og hva er det de faktisk har gjort? De har ligget på en strand et sted og drukket seg ihjel hver kveld. Mm. Er det noe å skryte av? Nei, det her er veldig interessant det her med norsk feriering, som jeg diskuterte med en kompis av meg, at skal vi se om jeg greier å summere opp veldig kort hva han tenkte rundt det, at det her med norske hytter er jo veldig sånn, de som hadde råd til å dra på hytter i gamle dager, det var jo, vi har jo en lang hyttetradisjon i Norge. Og så kom jo da charter-turmuligheten til syden på, skal jeg bare si 70-tallet her? Jeg tror det stemmer. Ja, 70-tallet hvor man da kunne fly ned til Spania, Hellas, hva faen vet jeg, sikkert et eller annet sted rundt Middelhavet der, som da ble en liten porsjon av befolkningen hadde råd til å gjøre det. Det var et massivt statussymbol, du kunne dra til syden og sole seg der, og det var der liksom penger fløt i form av ferie. Men de som ikke hadde da råd til å dra til syden, de kjørte da, bygde seg hytter rundt omkring i norske fjellheimen og brukte det som sitt tilfluktssted. Men nå, og hans teori da, det er at nå har du sett et skifte der, nettopp, at nå har sydenturer blitt så inn i helvets billig. Og selv, du må liksom være kreativ for å finne et dyrt feriested nå, og alle har jo så jævlig god råd. Og så selv å dra til liksom Marbella liksom, kan alle få til på et kreditkort nå hvis de bare kliner til litt. Så er det sånn, og så er det nesten litt motsatt, ja. Så ja, så nå drar den lavere, skal vi si, middelklasse til syden, mens de høyere middelklasse kjøper, eller de i høyere klasse med bedre råd, de kjøper seg enorme hyttetomter og enorme hytter. Altså, det er det skiftet der. Ja. Men sånn har det hytte alltid vært. Middelklassen eller underklassen har alltid efterapet overklassen. Ja. Og så risikerer de da at overklassen slutter å gjøre noe mens de fortsetter. Du hadde et eksempel på det i Norge på 1600-tallet. Fordi de rike drakk masse alkohol, viner og forskjellige avslag, og det var ikke sånn som folk flest kunne gjøre uten videre. Mm. Men så kom poteten. Og da ville fattige folk gjerne gjøre som de rike. De ville drikke alkohol, og siden poteten hadde kommet, så kunne de begynne å lave sprit. Mm. Veldig billig. Og det som skjedde var at folk ravet rundt fulle hele tiden. I Stavern, der hvor jeg har bodd, så var det, jeg tror i lille Stavern, 4000 innbyggere, så var det 400 pubber. Er det noe sånt? Seriøst? Altså, det ser fryktelig mye ut da. Og hele landet holdt på å gå konkurs, for alle gikk rundt og drakk hele tiden. Og det ble startet fordi de ville gjerne være som overklassen. På 1600-tallet? Ja, det var vel kanskje 1700-tallet. Jeg er litt usikker, fordi poteten kom sent til Norge, sent 1600-tallet. Mm. Men i alle fall, sånn er det igjen og igjen. Og på en måte beviset på at du er underklasseaktig, eller i alle familieklasser, det er at du aper efter overklassen. Mm. Hvis du er på en måte ekte overklasse, nå tenker jeg ikke bare sånn pengemessig, men litt sånn
i overført betydning, at du en høyreist mann som står på egne ben, ikke nødvendigvis økonomisk, men som et selvstendig menneske, så efterapper du ikke de med penger. Nei. Det veldig lavt. Mm. Ja, jeg kjøper den. Og det en veldig dyr hobby også, å efterappe overklassen. Mm. Har vi flere gode eksempler på det, eller? Jeg vet ikke, altså det finnes jo... Biler kan jo også være det da. Ford ødela veldig mye da han ga menigmannen en bil. Mm. Ford i USA og Volkswagen i Tyskland. Ja. Jeg liker biler, jeg eier en bil selv, men se på alle problemene det brakte i byene. Mm. Men den er jo så praktisk at man kommer seg ikke unna den. Når den først er kommet. Det med å drikke seg full hver dag på klart brennvin, det kan man slutte med. Lettere. Definitivt. Men det i alle fall veldig tydelig på dette med disse feriene til sørligere strøk. Da. Ja, jeg synes det en god analogi. Opprinnelig, så altså den moderne ferieringen kom jo opprinnelig fra England på slutten av 1800-tallet, hvor det ble Stemmer, kultur for å reise ned til sydligere strøk, til Italien og så videre, med en liten sånn bok, en bedikerbok. Men var det adelene som reiste Nei, først? Nei, det var borgerskapet. Ja. Og da hadde de med seg en bedikker, som den het. En sånn turguide, hvor de kunne lese og lære. Så det var på en måte dansesreiser, da. Hvor de dro og lærte. Det var overklassen, og den type form for reising har jo utviklet seg til å bli til slutt bare underklassen som reiser på sånne fyllelag. Ja. Så her kan vi se utviklingen. Et eksempel på den. Mm. Jeg blir drittlei å reise selv. Altså. Det er en slitsom hobby. Det er kostbar og slitsom hobby. Ja, det er helt enig. Det er dritslitsomt. Og det er... Jeg får... Det er veldig få steder jeg har lyst til å reise til utlandet i hele tatt. Altså, når du har, jeg skal ikke si at jeg har sett mye av verden, men det er, jeg kjenner ikke det behovet for å være fysisk i et annet land. Man opplever jo ikke land lenger, så det er på en måte ikke... For det første så bygges det jo slik nå at hvert eneste ser på kloden ser likt ut. Mhm. Ja. Hvis du tar et fly til en flyplass, er det fremste eksempel. Hvis du tar et fly til en flyplass, og du ikke får vite hvor du skal, du klarer ikke å se på flyplassen hvor du er. Mm. Altså, med mindre du har reist den flyplassen ofte, da, du ser det. Men la oss si at du fikk 10 alternative flyplasser i verden, da, som du ikke hadde vært på. Og du skulle gjette hvilket av de landene du hadde kommet til når du så på flyplassen. Mm. Du hadde ikke klart å gjette, fordi de er bygget helt like alle sammen. Mm. Og resten av samfunnet for øvrig, alt utenfor, alt er jo helt likt. Og så er du der så kort at du får ikke oppleve den autentiske opplevelsen av landet. Det er riktig. Du har omringet av fullt av turister som også er der kort. Mm. Så selve meningen med å reise er jo også forsvunnet. Jeg er helt enig i, og det er min sånn største frykt når folk har prøvd å dra med meg til New York på helge. Altså det verste jeg kan tenke meg, jeg har aldri vært i USA. Det er jo altså det der med å dra på en 4-5 dagers tur til New York, tror jeg skrev en liten tekst om det en gang, og sånn der. Det er frykten min, bare sånn, du har så kort tid, at du har ikke, det som er i hvert fall, det som jeg synes en gang i tiden, det var gøy å dra til andre storbyer og liksom lære seg både byen og T-banesystemet og orientere seg og ikke nødvendigvis følge alle turistfelter. Så var det litt spennende. Sånn, første gang jeg var i London og så videre. Men jeg finner ikke den samme spenningen det nå lenger. Men mitt marit er jo da å komme til New York og tråkke opp en ferdig løype med anbefalinger. Hvor du skal, du bør gå innom der. Mm. Og alternativet er ikke spesielt forlokkende det heller, at du skal gå rundt, du har 4 dager på et sted som er jævlig dyrt, og du kan ikke prøve å feile på 4 dager, da kommer du til å ende opp på miserable steder, og blir rana i feil sidegate, og så du har liksom alternativet med å liksom utforske, og bare tryne og bare gå i alle mulige feller som du ikke burde gå i, eller burde gå i alle sånne type anbefalinger som alle andre har vært i før, og som du følger en slags lysløype av turistattraksjoner, som for å optimalisere turen i forhold til hva andres opplevelse. Da. Og det er hele det der, det blir så formatert for meg, at hvis jeg skal på en 4-dagers tur til New York,
for å oppleve, spise og gjøre gøye ting. Så det sånn, det her føles ikke ut som min ferie, men du må bare enten gå full off-pist og tryne, som sannsynligvis ikke er, som er jævlig dyrt og meningsløst å gjøre i 4 dager, kanskje noen gode historier ut av det, men, eller følge liksom alle anbefalinger og en slags sånn lysløype i en storby, og det virker ikke sånn spesielt flokken for meg. Så det, jeg har liksom litt nøya for å gå inn i den der, kjenner jeg. Ja, det er på en måte slik at det eneste man har igjen i modern feriering er at man savner å være hjemme når man er ute og reiser. det har man alltid hatt, men det er det eneste man har bevart fra den tradisjonelle reisen. Hva er det der greia med at det er så deilig å komme hjem? At man har et sted man kaller hjem? Det er, jeg tror det er derfor folk reiser i dag i så grad, at de vil savne hjemmet sitt igjen. Ja, men det har jeg jo sagt til dama også, at det første hun sier når vi reiser og går, er sånn, åh, så deilig vi skal komme seg på ferie nå. Så ser vi, vet du hva, når vi kommer til å ta dere turen her nå, fra flyplassen hjem, så jeg lover deg at du kommer til å si, fy faen, så deilig det er som skal bli å komme hjem nå. Det sier hun hver gang vi er på vei hjem også. Ja, nettopp, og når det er det eneste man har igjen, så er det jo ikke vits å gjøre det så kostbart. Da kan man jo heller dra her, Gud. Man kan pakke ryggsekken og gå på en pilgrimsgåtur til Nidarosdomen, for eksempel. Mm. Da skal jeg love deg at du kommer til lengte hjem, og du kommer også til å ha historien. Ja. Ja, nei, jeg er litt kurert fra hele greien der. Det er jo, jeg tenker, hvis jeg skal reise sted nå, så ligger jeg til at det må være at jeg må få en eller annen hel personlig opplevelse som jeg ikke kunne fått et annet sted, som jeg også... Det er en slags lakmustest da, som en kompis av meg sa til meg sånn der, hvis, som jeg egentlig kan anbefale alle som hører på nå, hvis dere står overfor et spørsmål om å gjøre noe her i livet, altså om det kommer til en middag, møte en kompis, gjøre, si ja til en eller annen bursdag, hva faen da, invitasjon og hva som helst. I det du blir spurt eller får invitasjonen eller om å være på noe, hvis ikke du da umiddelbart tenker, ja, det der har jeg jævlig lyst til å gjøre, så skal du ikke gjøre det. Og den der er jævla fin, altså. For det sparer deg for så jævla mye trøbbel. For hvis du ikke tenker ja med en gang, så er det da, da vikler du en lang prosess på liksom, hvordan du skal enten komme deg ut av det, eller hvordan du skal overleve det. Eller, så det der å leve, eller nesten etter den der Jim Carrey-filmen, er egentlig ganske bra sånn sett, sånn filosofisk, den der yes man. Hvor ja, han skal si ja til alle men du, ting. Men du sier jo nå at man skal si nei. Ja, men du skal følge, det er sånn, den viser på en måte kostnaden av å si ja til alt for noen mennesker, og de fleste mennesker sier jo ja for å være hyggelig når de selv mener nei. Men det, for, liksom, det som er kult med en film er at du får se kostnaden av å si ja til absolutt alt, mens livet ditt vil jo bli mye bedre hvis du faktisk bare drar på de tingene du har veldig, veldig lyst til å gjøre. Da. Ja, vel, han sier vel nei til alt, og så må han, ja, så må han prøve akkurat det motsatte for å finne en balanse. Det var den nye spinnen på den Lie Liar-filmen hans fra 90-tallet, for så vidt. Er det det, Lie? Den der hvor han ljuger. Han er jo advokat, Jim Carrey. Mm. Husker du ikke den? Eller du, kanskje, du er for ung for den, du kanskje? Nei, det er altså, det er ikke, for jeg har sett mange, mange gamle filmer, og 90-tallet er jo ikke gammelt i det hele tatt. Men... Lie Liar, altså da er han jo advokat med kone og en sønn, og så... har han aldri tid til, liksom, han lyver, altså han lyver ikke, men han lover sønnen sin ting hele tiden da. Og så greier han ikke å, liksom, å holde ord og dukke opp på den skoletingen eller det arrangementet eller den, ja, så han svikter sønnen sin hele tiden da, og så ønsker sønnen at faren ikke kan lyve en hel dag, han er advokat da, advokater lyver jo hele tiden. Ja. Så da går han rundt og ljuger. Nei, da må han snakke sannheten en hel dag da, så det er jo liksom litt den samme som sånn binær fra løgn til ikke løgn. Fra nei til ja, som er en yes man. Så det var det jeg tenkte var en sånn forlengelse av den filmen. Der har du film da. Du kan sjekke ut hvis du er litt sånn Jim Carrey. Ja, ikke nødvendigvis. Jeg blir mer og mer... Det er ikke en film jeg vil lagt veldig mye sånn, på en måte jeg vil ikke bli prioritert. Da. Det er ikke en tung, men den i sin tid en morsom film da. Ja, nei, jeg begynner å bli mer og mer lei av komedier. Ja. Synes ikke de er så morsomme lenger. Ja, men finnes det egentlig noen bra komedier lenger da? Jeg tror kanskje ikke det. Det er noe med det at det er, for at noe skal være morsomt, så er det veldig viktig at det er veldig seriøst. Så jeg synes jo noe av det morsomste verden er Ibsen, for eksempel. Det er jo disse tragiske dramaene, samtidsdramaene hans, for eksempel Villan eller Tukkehjem, som har en som
som er egentlig veldig alvorlige, men de er så fantastisk morsomme også, fordi man blir presentert med menneskehetens dumskap hele tiden, mm. og det finnes jo ikke noe morsommere. Er du fan av Michelle Houellebecq, eller? Michelle Houellebecq, det vet jeg ikke hvem er. Å, for faen, han hadde du elsket, tror jeg. Jeg bare innbiller meg at han hadde du elsket. En fransk forfatter som er hatet av franskmenn. Skal vi si, han, hele hans forfatterskap handler vel litt om sånn vestens forfall da. På sett og vis. Det handler mye om at sex, vestens forhold til sex og samliv blir mer og mer kapitalistisk. Da. Sånn winner takes all type sosialøkonomi over liksom at det er få menn som får alle kvinnene, og at det er menn står igjen som taper overalt. Og har også en veldig, det jeg tror jeg du hadde likt veldig godt, det er jo en veldig lite seksuell bok da, til han å være, som heter Kartet Terrenget, som da handler om en litt sånn harselering med kunstverden. Nei, det tror jeg skal kjøpe til deg som en slags... Michelle Houellebecq? Ja, den skal jeg kjøpe til deg. Nå avslørte det. Den skal jeg sende til deg. Tusen takk. Så, nei, det var litt morsomt at du ikke oppdaget deg. Den tror du kommer til å ha glede av. Er han ulevende? Hæ? Er han ulevende? Ja. Han er hatet og elsket. Og han er vel en... Og apropos når du sa komedier nå, det er en sånn forfatter som... kan få deg til å liksom bryte ut i latter i en helt, helt ordinær setning. Det er helt, for min del helt unikt av en fyr som greier å få deg til latter, altså i en absurd hverdagssituasjon. Hvorfor er det som skjer? Er det at han beklager å beskrive menneskelig dumhet? Eller hva? Nå føler jeg meg litt som han, når du prøver å gjengi hva en stand-up-komiker sier, en vits på en måte, og det fungerer, det blir liksom ikke noe morsomt, noe brodd i det. Men nei, jeg tror, liksom, når man begge sider av bordet har lest det, så er det vel lettere på en måte å snakke om det og reflektere, så vi kan jo ha det til gode. Det var artig, det likte jeg. Da har jeg en julegave på gang her. Men hvor var vi på komedier, ja? Det er ikke mye å glede seg over der. Altså, nå har jeg vokst opp ekstremt med Hollywood-komedier og sånt. Hva med deg? Er det som, du, kanskje ikke nødvendig så attached til film med media? Nei, det er helt ok. Jeg har vært borte i komedier. Jeg setter stort sett mest pris på det hvis det er et greit drama i bunn. Og at det er... Ja, at det er et stramt godt drama. Men jeg synes humor er veldig... Kan du like sånn mørk voldshumor da? Nei. Type Fargo, liksom? Nei, Fargo, nei, det er kjedelig. Det synes du er kjedelig? Nei, altså, jeg synes egentlig det eneste som er morsomt er misforståelse mellom mennesker. Mennesket er egentlig det eneste som er morsomt. De eneste gangene man ler av dyr, for eksempel, er når det oppfører seg litt som mennesker. Ja. Så, nei, menneskelig omgang og menneskelig dumhet er morsomt. Noen eksempler? Hva skal jeg si? Jeg tenker jo på Ibsen med en gang. Ja, det sa du jo. Men altså, sånn moderne, sånn type, synes du, Ricky Gervais for eksempel, altså type Office og den type tingene, er det... Nei, det har jeg ikke sett på. Nei. Det lille jeg har sett, moret meg ikke. Nei. Nei, ja, det var egentlig et dårlig eksempel. Det blir vanskelig, men altså, jeg vet ikke, det er så mye altså, i gjenganger av Ibsen. Ja. Når denne herr Engestrand forsøker å ansette sin datter som hore på sitt nye modell. det er jo ustyrtelig morsomt. Han prøver å presentere det på en pen måte. Og, ja, liksom, det er jo menneske. Menneske er forferdelig, men prøver å pynte på ting. Det er det som skiller oss fra dyrene. Dyrene er bare forferdelige. Så den scenen er jo veldig morsom hos Ibsen. Og det er for øvrig et teaterstykke som ikke ble satt opp i Norge før mer enn 20 år efter han hadde skrevet det. Fordi det ble regnet som så umoralskt. Det kunne ikke settes opp. Så det hadde premiere i New York av alle steder. Sånn som han skrev det da? Eller var det bearbeidet? Nei, sånn som han skrev det. Stykket handler jo om
det heter jo gjengangere, og stykket handler om gjentatte hva skal man si, umoralsk beteende fra alle menneskene i stykken. Både far og sønn og mor og datter. Så det et ekstremt umoralsk stykke. Det kommer jo frem til slutt at alle har ligget med alle. Og alle har forrått hverandre på en eller annen måte. Så den norske offentligheten kunne ikke tåle det. Og da da Ibsen utbredt at Norge kanskje et fritt land, men det et fritt land befolket av ufrie mennesker. Da de ikke ville sette opp stykket hans. Hmm. Hva vil du si er hvis man vil dykke inn i Ibsens univers, hva er liksom, de første tingene du vil liksom utforske? Gjengangere? Mm. Og så? Villan. Ja, der har du fasiten, folkens. Så det er bare å kaste seg over. Mm. Ja, det er teaterstykker som er så... De er så stramme og underholdende, for det første. Det er det viktigste. Det er jo liksom, enten det gjelder musikk, apropos filmmusikk, eller film eller teater. Det første er det må være underholdende. Alt annet, det holder ikke. Mm. Men så går vi jo dypere da. Så må det evne å ha mange lag. Det må evne å ha mer enn overflaten. Mm. Fordi sinnet elsker jo å oppdage aha. Aha. Hvis ikke, så blir man trett av det. Og disse stykkene her er så innholdsrike. De er så filosofiske. Og de er så grusomme at det er kjempegøy. Hmm. Og det handler jo egentlig om det Ibsens prosjekt. Det er jo egentlig beskrivelse av antihelter i disse siste samtidsdramaene. Han sluttet med heltesjanger. Han begynte med antihelt. Villan er en antiheltfortelling. Gjengangere er antihelt, et dukke med antihelt. Alle hans beste stykker er antiheltfortellingen. Hedda Gabler, for eksempel. Mm. Og det blir jo litt det samme som Dostojevskij holder på med, at det han egentlig han beskriver bare forferdelige mennesker. Men det, altså når vi da sier anti... Nå er jeg faktisk ganske drivet og leser en bok om helterolle, faktisk. Sånn helt tilfelligvis. Ja. Og det er interessant det der med antihelter, fordi... Hvordan vil du definere, hvis du skal forklare for lytteren, liksom, hva er forskjell på en helt og en antihelt? Fordi det er jo, er det magien, spør du meg? Er det liksom litt magien at det er ikke en helt du empatiserer med, men som du følger? Det er egentlig ingen forskjell, fordi helten av gammel gresk betydning er jo din mann på en måte, det er han du følger. Mm. Så sånn sett er helten og antihelten det samme, men forskjellen er jo at helten representerer det absolutt gode. Mm. Det er jo ikke antihelten. Mm. Antihelten representerer det vonde. Men antihelten bærer jo det samme veset som helten, er at alle publikum skjønner at dette er vår mann, på en måte. Ja. Og man skal jo kjenne seg igjen i helten. Sånn er det jo. Mm. Men hvor man kjenner igjen de positive egenskapene til helten, så i en antihelt vil man kjenne igjen de negative egenskapene på seg selv. Så det er mer konfronterende sjanger. Mm. Så beste kanskje moderne eksempel på det er vel kanskje den der The Joker-filmen. Vil du ikke si at han er ganske antihelt? Ja, den har jeg ikke sett. Men jeg kan tenke meg at det er en klassisk... Et annet eksempel er jo American Psycho. Mm. Den er ganske ekstrem da. Ja, ikke sant? Men det er flere. Et annet eksempel er Clockwork Orange. Det er en antihelt. Mm. Og... Dette blir litt soft da. Nå tar jeg en farfetch, men kan man si... dette blir kanskje litt out of... men er Batman The Dark Knight? Vil du si at han altså, blir litt anti-helt siste halvdel av filmen der? Er ikke det liksom det de prøver å få frem? At han er... Er anti-helt? Eller at han blir helt, men i byens øyne så er han en villain. Du tenker på han som får halve ansiktet sitt revet av? Jeg tenker på Batman i The Dark Knight, så blir jo han folkefienden, men hos oss er han kanskje helten uansett, for vi vet jo sannheten. Hos publikum er han helten uansett, så det er en heltefortelling. Siden du nevnte en folkefiende, så har vi jo et eksempel på det av Ibsen, som heter en folkefiende, teaterstykket hans. Og det er et eksempel på en heltefortelling, det er ikke antihelt. Han er helt vår mann, han er helt på det rene, liksom. Han kjemper for
dette vannet som forgiftet. Mm. Som for øvrig var inspirert av Farris i Larvik. Mm. Fordi Farris var radioaktivt. Akkurat, ja. Og de reklamerte for det, fordi de trodde det var bra for helsen. Og dette reagerte Ibsen på sammen med flere, da. Så det inspirert av den saken med Larvik og Farris radioaktivt drikkevann. Yes. Noe flere, er det dette med antihelten? Det er jo noen, altså, det er ekstremt effektivt da, hvis man får en antihelt til å fungere. Så både skiller det seg ut fra som den klassiske helterollen, men det er jo, hva er det som er kunststykket liksom, med å få til en god antihelt da? Du penset kanskje litt inn på det her nettopp, det med at det er vår mann til tross for at man, hvis vi tar American Psycho da, hvis vi prøver å dykdype bittelitt i den, så er det, greier man å forstå hva antihelten vil, eller min tanke er at man trenger ikke å empatisere med, nei, altså, med helten, men man forstår det. Altså det lette trikset for å la enten en helt eller en antihelt bli vår mann, det er å gjøre alle rundt ham eller henne endimensionale. Gjør alle, ja. Det er det enkleste, og det er sånn vi gjenkjenner, fordi vi vet jo med oss selv at vi ikke er endimensionale. Vi er kanskje endimensionale for en fjernbekjent, eller noe sånt, men vi vet selv hvor kompleks vi er. Mm. Hvor mange berg- og dalbane vi har emosjonelt og alt sånt, så den som er minst endimensional vil bli helten. Mm. I en fortelling. Og det er ikke noe spesielt kunststykke når det gjelder antihelten, nødvendigvis. Mm. Jeg tenkte på en mulig, altså vil du si Tony Soprano, hvis du er kjent med Soprano-serien? Nei, det er kanskje, ikke kjent. Jeg vil kanskje si at det er mulig en antihelt, altså. Men da har vi har ikke noe felles grunn der, da. Men det er, ja, det er interessant det der, altså. Det er hvordan vi dyrker helterollen, og at det er også blitt fundamentet på mange, liksom, hvordan historiefortellingen, da. Ja, det er jo det. Hvordan har det utartet seg, altså hvor mye evolusjonært som henger sammen med det her med helthistorier, som er hvordan man har greid å bevare historier og fortelle de videre, og også faktisk skape, altså det er nesten det er helthistorier som har gjort at vi har liksom historiske beretninger som har overlevd da. Og vårt forhold til helten som en sånn positiv som representerer den gode, er det jo litt forskjellige formeninger om hvor stammer fra, men deler av det er utvilsomt fra middelalderen, med disse historiene med ridderen som redder prinsessen fra dragen og disse tingene. Mm. I gresk tradisjon så var jo helten bare en betegnelse for han som skal oppleve noe, han som skal lære noe. Mm. For det er jo sånn i filmer også at den som er hovedpersonen, han lærer noe, ikke sant? Det kan gå til at de andre ikke lærer så mye. Og man kan jo argumentere for at i disse gamle greske mytefordelingene så er alle antihelter, nesten. Hvis du ser på Ovid sin nedtegnelser av greske myter, så er jo alle disse historiene er jo en person som omsider blir straffet av gudene, fordi han har gjort noe veldig galt. Mm. Så du kan jo si at de holdt på med antihelthistorier hele tiden, nesten mer enn helthistorier. Mm. Helthistorie er så, i den forstand vi forstår det, er så uvanlig at vi kan telle på en på fem fingre. Hvor mange det var. Det er kanskje Perseus, Herakles, hvilke flere? Teseus? Dette vet du. Det er ikke mange, for det er stort sett historier om mennesker som har oppført seg påklagelig. Mm. Man var jo ganske farget av å være, og jeg er jo 80-talsbarn, man blir jo rimelig farget av Hollywood da. Mm. Som jo blir den første nesten sånn historieeksponenten man får inn i livet sitt med happy endinger og sånne ting. Og, så, ja. Så utvider, og de har endret det. Mange fortellinger også, ikke sant? Ja, spesielt Disney, som blir kanskje første inntrykk mange får gjennom vårt merke. Ja, altså, for eksempel Skjønnheten og Udyret, hvis du kjenner til den opprinnelige historien eller myten bak den. Jeg trodde du skulle si Tornerose nå, men du kunne ikke så godt sagt den, hvis du kjenner til den. Ja, den kjenner jeg veldig godt til. Hvor hun blir voldtatt i søvne. Ja, ja vet du, det er helt sinnssykt. Ja. Men kjenner du til Skjønnheten og Udyret?
Ja, jeg har lest det, men for jeg gjorde en Disney-spesial hvor jeg snakket litt om det her, men ikke så inngående for å ødelegge en god julestemning. Men... Handler om blodsskam. Ja, jeg husker ikke helt hva som var greia der. Altså, alle disse historiene, historier har jo fra tidens morgen vært for å underholde, men også lære bort. Og det var også standarden i renessansen, at det skal underholde. Og da må man jo ha en gjenkjennelse. Det må være, for underholdning kommer fra gjenkjennelse. Hvis du ikke gjenkjenner noe, så morer du deg ikke. Det er grunnen til at folk synes det er morsommere å se på europeiske dramaer enn kinesiske. Hvorfor skal vi se på disse smaløyde menneskene gjøre alle disse rare tingene, ikke sant? Det er så fjernt. Men så skal man helst lære noe fra det også, så at det ikke blir tomme kalorier. Og skjønnheten og udyret handler jo om en jente som har et ufriskt, hun har et litt for godt forhold til sin far. Bokstavlig talt? Bokstavlig talt, men, også, men altså mest i overført betydning, fordi dette er historien man skal lære av, så man behøver ikke gå for langt, men søstrene hennes, de er bare frekke. Men de er friske på en måte, fordi de er ikke for nær sin far. Så selvfølgelig den underliggende beskjeden i verket, er jo at hun har et så nært forhold til sin far, at andre menn virker som uhyre. Det er jo det som er beskjeden her. Og hun må omsider, hun blir fanget av dette uhyre, og hun må omsider, det når et klimaks, hun må velge mellom far og uhyre. Far blir syk, uhyre er syk, hvem går hun til? Og da velger hun omsider uhyre. Det blir det samme som historien om, eller historiene om frosken som blir til en prins. Ikke sant? Jeg skjønner ikke, det her har jeg helt glemt, dette. Men det er, jeg fikk litt gåsehud nå faktisk. Det er, den er god altså. Og Tornerosa, så er det jo det er et gammelt folkeeventyr som har gått i tre forskjellige versjoner. Det jeg husker i alle fall, det er jo at hun ligger og sover, for hun har jo fått denne giften, eller hva det er for noe. Så kommer prinsen opp til tårnet, og så er han sammen med henne mens hun sover. En sånn type sovevoldtekt, som folk ville kalt i dag. Og så føder hun barnet 9 måneder senere. Barnet kommer ut, og de suger ut giften av henne. Ja, den versjonen har ikke jeg hørt. Nei, ok. Men det er, jeg vet jo at det finnes litt forskjellige versjoner. Og de bærer litt forskjellig mening. I dette tilfellet så er beskjeden at barnet vil vekke deg til livet på en slags måte. Alle disse forsøker jo å fortelle universelle sannheter. Jeg hører jo det fra mennesker også, at, som sier som har fått barn, at ja, jeg har så lite tid efter jeg har fått barn, men jeg føler meg mer våken og mer til stede enn noensinne. Så det er jo selvfølgelig den viktigste årsaken til historie. Det er på en måte en sånn utdanning som går på, tvers av våre alminnelige utdanningsinstitusjoner. Det at vi har historie vi kan gå rundt og fortelle hverandre og lære av. Ja, det er helt riktig. Nå googlet jeg det mens du sa det her. Og det, jeg lurer på om jeg forveksler det her med en helt annen film nå. Men det er helt riktig som du sier her. Hun blir gravid. Ja, prinsen forelsker seg en sovende prinsessen, har sex med henne, altså mens hun sover. Hun blir gravid, føder tvillinger i søvne. Et av barna suger på fingeren hennes, noe som fjerner giften som fikk henne til å sove, og dermed våkner hun. Men det er jo den her med den skjønne havfruen også. Åse Andersen. Ja, og den er jo rimelig tragisk. Der mener jeg å huske at der er det jo Disney-eventyret ender jo happy med at de gifter seg og at hun er blitt menneske. Ja. Men i ekte eventyret så sier hun opp sin havfruestatus for å bli menneske, og så sier ditcher prinsen havfruen som menneske, så hun ender jo opp som en sånn fattig slave eller et eller annet sånt, som tar livet av seg til slutt. Det er mørkt. Ja, jeg setter pris på begge versjonene, jeg. Både Disney og denne, men disse opprinnelige versjonene, det er så mye mer å lære av dem. Ja, det er jo det. Disse versjonene, hva er det man kan lære av dem ved siden av underholdningsverdien? Det er vel at alt går bra til slutt, men hva slags lærdom er det? Men det er jo litt finurlig at Disney faktisk greier å skape et eventyr med en happy ending, som også får både barnesinn og voksensinn føles, du blir tilfreds av å se disse Disney-historiene også. Altså det er jo en
det gir deg en god følelse, og det en god historiefortelling, og de greier å lande eventyret på en måte som at man kjøper hele historien også. Det er ikke dårlig historiefortelling eller dårlige filmer på noen som helst måte. Men, ja. men det er jo, man kan, det som er så fascinerende er jo at man, i hvert fall de fleste av oss, er vokst med Disney-historien, og vi da får høre en ekte historien, eller original historien, blir kanskje riktig å si, så er det så utrolig mye mørkere. Hvis man har gjort det vice versa, så hadde det vært litt annen, kanskje inngang på Disney-eventyret da. Mm. Og jeg vet ikke om hvorfor det er sånn, jeg vet ikke om de undervurderer barn, eller hva det er for noe, men jeg vet i alle fall at mennesker elsker det mørke. Ja. Men jeg, det kan hende at det er rett å skjerme barn for det. Et annet eksempel er Ringeren av Notre Dame. Den er jo ekstremt tragisk i sin opprinnelige utgave. Ja. Fordi Esmeralda er jo forelsket i denne generalen. Mm. Og han bryr seg ikke om henne, for henne er, for ham er jo hun bare en deilig dame som mange andre. Mm. Og denne stakkars pokulrigde Quasimodo, han er jo forelsket i henne, men hun bryr seg ikke om ham. Så den boken slutter jo med at hun dør, og så blir hun gravd opp igjen en del år senere. Og der ser de et sånt rart krokformet skjelett holde rundt henne. For da, mens hun har blitt begravet, så har Quasimodo omfavnet henne. Fordi han er så glad i henne, og død med henne, blitt begravet levende. Holy shit. Ja, den er heftig. Er det nødvendig å skjerme barn for dette? Er det det? Ja. Altså når du har ikke kids. Nei, jeg har ikke det. du får ta... Nei, jeg bare spør, jeg. Ja, men sånn, når du får din egen barn, da er det jo... Man må kjenne litt på det spørsmålet selv. Det er sånn... Jeg tror det er lettere å svare på når man har barn. Jeg ser ikke helt... Men har du barn? Jeg har to barn. Ok, og hva sier du da? Siden det er så lett å svare på de som har barn. Ja, jeg vil jo umiddelbart, uten å tenke meg om, si nei, det vil jeg ikke gi dem å se på. Og så må jeg tenke over, er det sånn, hvis jeg ville gjort det, hvis jeg ville vist dem det, eller hvis det fantes en Disney-versjon som var så tro mot originalhistorien, ville jeg vist den til dem? Jeg tenkte, ok, jeg må bare oppside med det. Hva kan de lære av det? Hva greier en 4-5-åring å sette sammen av logikk og av fornuft rundt døden, og vi strider jo med nok spørsmål på en måte om døden som de stiller hele tiden, at de har ikke, datteren min sier at vi har ikke lyst til at foreldrene skal dø, og vet ikke helt, for da kommer vi ikke tilbake igjen, og da er vi borte for alltid, og sånn. Har veldig vage konsepter om døden da. Så det, hva har du sagt da, det er det døden betyr? Jeg har prøvd å forklare døden, fordi det første gang jeg forklarte døden for mine døtre var jo da, det var faktisk Disney-eventyr med Tarzan, hvor da Tarzan blir først, han møter en slags sånn svigerfarfigur som er da sjefsgorillaen i denne flokken, som er veldig skeptisk til Tarzan, og så dør jo denne sjefsgorillaen, for han offrer livet sitt for å redde Tarzan da. Og da prøvde jeg å forklare ungen, hva skjedde med han? Hva skjer når du dør? Jeg sa, nei, da kommer du ikke tilbake, da blir du borte. Altså, du sovner og kommer ikke tilbake igjen. Altså, det er sånn, hvordan, det er jo fascinerende med å få barn som skal forklare helt elementære ting. Sånn, du sliter med liksom å forklare det. Liksom. Og jeg bare tenkte sånn, det må jo mennesker kanskje, det er jo kanskje der religion kikker inn, da, at det er jo en veldig tilsynelatende, lavthengende, logisk og indoktrinert lærdom av hvordan man skal takle spørsmål om død. Da. At dette skjer når du dør, og det er veldig konkret, og dette her må man gjøre for å ikke havne i den dødsleiren. Altså, å ha noe konkret å forholde seg til døden har jo sikkert vært veldig mye mer enklere å forholde seg til på godt og vondt, da. I alle tider enn det svaret jeg gir mine barn, så er det sånn, når du er død, så forsvinner du ikke, kommer tilbake igjen, for det er så jævlig vagt. Altså, de vet jo ikke helt hva det innebærer. Jeg tror det hadde vært bedre å begynne å snakke om et paradis. Nei, absolutt ikke. Men de ville forstått, poenget mitt er at de forstår, det er mye lettere å forstå det. At du, hvis du kommer
til paradis eller til helvete. Det är sånt att de to rikene där är väldigt sån de som har uppfört sig gott kommer upp dit och de andra går ner. Ja, det syns jag blir väldigt komplicerat. Jag syns det är mycket. Syns du det är en enklare tillnärmning? Jag syns det är mycket lättare att greja med grekerna att alla hamnar i helvete. Ja, det ska jag likte att fortälla ungarna mina. Uansett vad du gör så hamnar du i helvete. Ja, det är ju sån i norrön mytologi också. Du tror de fortalte barna sina det då? Eller var det att de bara fick ungarna sina sömn och Ja, du kan lära upp dina barn till det att så spör de ja, men paradis, vi har hört om paradis. Ja, men det är bara tull. Paradis finns inte. Det är bara helvete. Paradis är basically det man lever i den tidsåldern nå, sannsynligvis. I bli født i Norge med det det? Alle sosiale sikkerhetsnett og, det minner mer om helvete i gresk forstand fordi, jeg skjønner hvor du fordi underverdenen i Grekland ble beskrevet som først og fremst veldig kjedelig ingen problemer, bare kjedelig og der har vi Norge i dag ja men jeg kan være helt enig i det hvis man kan hvis man skal Det är ju ett stort spørsmål då. Vill man leva det mest intressanta livet från år 0 till nå så väljer man ju inte den tiden här. Nej. Helt klart. Men vill man ha ett väldigt komfortabelt liv? Väljer man den tiden. Spørs vilken klass man är född i. Låt oss, hvis vi ska ta en matematisk ingång på det, så den största chans för ett behagligt liv så må du vara i en modern tid. Det tror jag så rart för när jag snackar med människor om att bo i olika tidsåldrar så antar de alltid att de blir födda i underklassen i fortiden. De tänker aldrig på att jag blir en fyrste eller något sånt. De bara antar att de blir menigmann. Är inte det sån sannolikhets problematik då att om man ska bli sån random placerad i en tidsålder så är det ikke, liten chans att hamna i. Det är väldigt rart att folk tänker så för jag ville ju tänkt att jag ville bli det första uansett i fortiden. Alltså varför skulle jag blivit fyren som samlat samman hästmöck på Akersvägen? Varför skulle det bli mig? Det är helt otänkligt. Har du så tilltro till sannolikhets utfall av att sent tillbaka Nej, det har jag inte, men att bli sent tillbaka i tid i sig själv är ju liten sannolikhet för. Ja, det är väl ända mindre än det och. Ja. Det är ett tänkt tillfälle så. Ja. Och du kan tänka dig också att oavhängig av rikedom för exempel, det att bli född in i den familjen eller den familjen idag har enormt mycket att säga si också. Ja. På din utveckling. Ja, absolut. Och så vilket land du är född i. Jag bara tänk på de som blir född idag i en familj med en ödelagd familj, en narkotiserad mor eller liknande. Ja, klart. Det är ju Ja, det är alltså man kan snacka om sannolikheter, men det finns alltså oavsett om sannolikheten är mindre så finns den. Ja, så man blir född med detta är sannolikt världens värsta tid att växa upp i en ödelagd familj på. Nettop för det går så bra för många andra. Mm. Att sammanligningsgrundlaget är så vondt. Mm. Mm. Men det är ju ja men det är sån lyckefølelse, ikke sant? Det er jo sånn å vokse opp i slummen med noen foreldre som gjør sitt beste. Jo, kan man jo argumentere at det er jo en bedre barndom enn en miserabel barndom med to ikke stedeværende foreldre som ruser seg, for eksempel. Ytterkanter, ja. Men faren min hadde veldig godt poeng der, synes jeg, angående det här med krigstraumer och sånt ting att det är nog väldigt sån att växa upp på ett sted belastat med krig, eländighet, konflikter är något som gärna vuxna hanterar väldigt väldigt dåligt. Och han menade att sånt att bara se liksom hur tillpassningsdyktiga barn är då, hur kort de tid de trenger på att tillpassa sig ett konfliktområde eller ett krig, alltså de kan bli terroriserat av liksom bomber, sitta i ett bomberum den ene dagen, og dagen etter så rydder de hele plassen for å spille fotball eller leke, finne liksom tilpasser seg i vanskelige situasjoner utrolig fort, mens voksne mennesker er skrudd sammen på en voksne er mye mer følsomme enn barn på så mange måter altså. Jeg vet ikke om du har sett den italienske filmen heter den La Dolce Vita? Jeg hadde en sånn periode hvor jeg banket hjem alle altså, gamle italienske klassikere, men jeg husker ikke forskjellen. Det er ikke så gammel, den er vel fra 90-tallet eller noe sånt, men det er en jødisk familie som en mann og en kone på han, de havner i en konsentrasjonsleir.
under krigen. Okay. Og han, han er der i leiren da, med sin sønn. Og da gjemmer han sønnen litt, da, fordi barnene skal ut til et annet sted egentlig. Mm. Og da forteller han sønnen at dette her er en lek. Og vi får poeng. Mm. Og vinneren får en tanks. Og det som skjer selvfølgelig er at sønnen går med på spøken, og han takler konsentrasjonslivet veldig fint. Mm. Det er jo selvfølgelig litt mindre mat, han ser jeg er litt sulten for det, sånn, ja, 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 men det er en del av konkurransen, ikke sant? Mm. Og filmen ender jo selvfølgelig tragisk nok med at denne faren som har spilt dette spillet for å redde sønnens liv, både fysisk og psykisk, dør. Mm. Og sønnen overlever og sier til sin mor, vi vant. Vi vant spillet, ikke sant? Men det er et eksempel på hvor godt barn takler det. Og det, de takler godt fordi de legger ingen egne ting inn i det. Voksne mennesker har en sånn ufattelig egenskap å romantisere over ting. Så de tillegger mer inn i noe enn det er. Mm. Det er det som er så skummelt med voksne. Og de mest sjelsettende dramaene, enten på lærerettet, eller i filmen, eller musikken, eller hva det er for noe, det laves jo for voksne, det laves ikke for barn. Mm. Barn fremstår jo litt som psykopater når vi viser de virkelig store skjebnedrama foran dem. De bryr seg ikke. De bryr seg mer om sterke farver. Ikke sant? Alle barnleker har sterke farver. Mm. Og overfladiske fortellinger om galt og godt. Jeg lurer på når i biologien at at en ungdom, når går det barn, når i livsfasen fra barn til voksen begynner man å få den evnen at man kan begynne å gråte av en film? For barn gråter jo ikke av, nei. Jeg sitter jo og sipper til hva faen som er jævla Pixar-film, ja. Pixar er jævlig, de første filmene som kom her er så jævlig bra, og har liksom både et arsenal for å triggere voksne mennesker med følelsene deres, og ivaretar liksom barnas... altså de, er bare, de første Pixar-filmene er bare gjennomført jævlig bra. Så du gråter av Monster Inc? Altså Monster Inc kan jeg grine av. Ja. Den, jeg kan sippe litt av Wall-E, jeg kan sippe av Toy Story, jeg kan sikkert fortsette en lista der, altså, men de filmene der catcher meg så jævlig på slutten. Nå, du vet det kommer, ja. Mens dine barn, mens du sitter og griner, så sitter de og sleiker på noe godt tre og sånt, ikke sant? Ikke sant? De sitter jo bare sånn, jeg tror slutten for dem er jo noe av det kjedeligste. Mens reisen er det gøyeste, hvor de kan le og det skjer morsomme ting, og, mens avslutningen er mer som den endelige etappeslutten, og mange barn bare detter jo av under andre akt, de faller bare av, liksom, de holder kanskje en time. Mest hyperaktive iPad-barna orker ikke mer enn time. Nei, de har ikke det samme emosjonelle spennende, ikke sant? Nei. Og det er jo derfor det er så sterke farver på leker. Fordi barn oppfatter ikke subtile farver. Mm. Så med alderen så setter man jo mer og mer pris på subtile ting. Mm. Enten det er hudvalør eller... Ja, og det forklarer da altså tenåringsgutter så en sånn ustoppelig appetitt for... skal vi si, gjerne døde actionfilmer da, som jo alltid som på en måte er der på menyen, stort sett, og som jo er litt sånn no-brainer å se på kino da. Mm. Når du er tenere, jeg vet ikke om du, ikke sikkert du interesserer deg med det, men jeg tror nok at guttene er litt senere der enn jentene. Ja. Jenter er emosjonelt mye mer utviklet. Mm. Sånn sett så, har du døtre eller sønner? To døtre. Du har to døtre, men de er likevel så kalde. Det hadde sikkert vært enda verre hvis du var sønner. Ja. Altså, hvis du gråt, hvis de to sønner gråt, tenker du på? Eller hva mener du nå? Nei, men altså, det ville nok... De ser kalde ut. Når du sitter og sipper, sitter de og bare ser... Ja, ja. Ja, men jeg... Men det ville nok mye verre med sønnene. Sønnene ville nok vært enda kaldere. Ja. Jo. Ja, men det er jo... Prøver å skjule de der... Det er ikke sånn at jeg vil gråte heller, men jeg merker at jeg tillater gråting mye mer i voksen alder enn jeg gjorde tidligere, for da gjorde jeg sånn, jeg var yngre, eller sånn yngre og yngre med 20-årene, så var det sånn at da gjorde jeg et nummer, at da ville jeg ikke at tårene skal komme. For jeg synes det var pinlig flaut, og alltid sånn, det passer jo aldri å begynne å sippe, eller bli tårevåt i øynene, men sånn, nå driter jeg i det. Det passer alltid. Ja, jeg tenker det. Og dette kommer fra munnen på en mann som ikke gråter. Du har aldri grått?
Jo, det har jeg, men generelt sett så gråter jeg ikke. Men hva det du gråter da? Og det har vært sånn, i min familie har det vært gråtepress. Så da jeg vokste opp med min far for eksempel, ja, hvis du ikke gråter av denne scenen eller denne musikken, så er du... Steinkan. Så er du... Død steinkan. Ja, da har du hjertet til en morder. Og jeg sitter der, tårene kommer ikke, jeg vil gjerne gråte, så jeg har ikke lyst til å ha et morderhjerte. Men da, det er jo litt sånn, det er jo litt rart at din far da liksom skal liksom, legge speile sine emosjonelle reaksjoner og følelser til akkurat den spesifikke tingen hvor han har sikkert knyttet mye emosjonell verdi over på at du skal reagere på nøyaktig samme måte. Ja, men det er jo det alle gjør. Ja. Alle gråter du ikke av den filmen, og så, ja. Så setter man på sånn. Ja, men det er jo litt sånn ertende selvfølgelig, så det er ikke sånn veldig seriøst, altså, men men det er jo det alle gjør. Alle mennesker overfører jo ting de selv har opplevd på andre. Må ha visse forventninger om at det skal fungere på samme måte. Mm. Så. Det er jo sånn, var en mannsforfatter som sa at det er derfor folk blir så provosert av hvis noen rakker ned på... Hvis du snakker ned min favorittfilm, så snakker du også med, ned meg litt som person. Ja. Fordi jeg empatiserer med den filmen fullt og helt som at den resonerer til meg som et menneske da. Ja. Og når du sier det i den filmen, ja, den er det og det, så er det sånn, da går det også på en måte en slags indirekte kritikk av meg som menneske. Mm. Og det er det som skjer når, liksom, når to mennesker ikke greier samsvaret helt om en film, så på ene person elsker filmen, og andre er liksom middelinteressert, eller synes ikke det er så bra, så da har du en egentlig personkonflikt. Mm. Ja, jeg kjenner det igjen. Mm. Noen mennesker er jo verre der enn andre, eller noen mennesker trekker sterkere til sitt bryst enn andre. Mm. Og i større grad så former de sin personlighet basert på ting de liker på interesser. Mm. Der er jo folk litt forskjellige. Jeg merker at jeg har sugd på at det er veldig mye fra min far da, av interesser og også meninger. At det skal liksom, jeg må gjerne standpunkter han har, må jeg gjerne ha liksom, enten lest meg opp på eller latt meg overbevise ikke jeg stemmer. At jeg har veldig mange default tanker og meninger fra han, som gjerne må overbevises senere i livet på sett og vis. Da. Bare sånn at fotballaget mitt også er Liverpool, ja, fordi det pappa holdt med det. Så det kan sånn, jo ofte være motsatt, at man har, ja, kan, ja. Man har vært på motsatt grunn av sin far på trass. Ikke sant? Ja, og det er trass. Men det kan kanskje være... like mange tilfeller på det at man gjør sånn stikk motsatt av sine foreldre, at man er veldig, at man er veldig reaksjonær. Da. Men jeg har jo veldig fra faren min at jeg har adaptert mye av det han er. Mm. Men er det sånn, du har jo en far med en veldig sterk personlighet, er det noe som du har gjort? Har du adaptert mye av det samme tingene som han, eller har du vært i opposisjon? Det er nok, for å gi deg et kjedelig svar, så er det nok en blanding. Mm. Men jeg pleier å si at av alle mennesker jeg er enig med om ting, så er han den jeg er mest uenig med. Mest uenig med? Ja, av de jeg er enig med, er han den jeg er mest uenig med. For det er veldig mange ting vi er uenige om. Mm. Og det er daglige uenigheter hvis vi er i nærheten av hverandre. Men det er jo også fordi... det ville vært så kjedelig å snakke om alle de tingene vi er enige om. I alle fall fra mitt perspektiv, så ville det vært kjedelig. Mm. Men jeg vet ikke, og det er sånn, man kan ikke se det selv, man må få høre det fra andre. Mm. Så hvis jeg er veldig lik min far, da må jeg be noen andre om å observere det for meg. Men merker du at du har noen sånn fellestrekk med faren din da? Som er sånn, som alltid har vært der? Jeg har flere fellestrekk. Det har jeg. Mhm. For eksempel at jeg elsker å snakke. Det er et fellestrekk. Stillhet har jeg aldri hatt mye til overs for. Ikke? Får du litt vondt av stillhet? Ja, jeg synes at stillheten, den bringer angst. Stillhet mellom to mennesker, da, tenker du på? Eller stillhet, nei, stillhet. I et hjem, for eksempel? Nei, stillhet alene også. Oh, ja. Men man må jo ha litt av det. Det er jo en del av vår naturlige føde akkurat som vann, så jeg fornekter ikke stillheten. Men det er ikke mye stillhet i nærheten av meg, det er det ikke. Mm. Og det er litt sånn fordi for mye stillhet blir jeg nervøs av. Hvordan da, sånn nervøs? Nei, jeg vet ikke. Rastløs? Ja,
Det blir sånn eksistensiell angst som banker på døren. Mm. Og jeg vet ikke hvor vanlig det er, men jeg innbiller meg at jeg har fått det fra min far. Og når den eksistensielle angsten kicker inn, hva skjer da? Nei, da er jeg i helvete. I sånn at du tenker mørke tanker, eller? Altså, det er nervøst. Det er en meningsløshet. Alt bare flyter omkring meg. Hva er meningen med at det er? Ja, så jeg er her? Ja, så jeg er veldig avhengig av dialogen som form og som en livsmedisin. Mm. Og nå frem til andre mennesker er veldig viktig for meg og for min far. Så det har jo alltid vært, jeg vet ikke hvor stor grad det er som med meg, men min far har alltid blitt nervøs av mennesker som er stille. Mm. Altid blitt sånn, det er litt motsatt, det er litt det samme som at nordmenn blir nervøs av fremmede som snakker for mye. Eller amerikanere som flytter inn som naboer og gir dem en pai. Hva er det han har puttet den paien, ikke sant? I mitt fars tilfelle så er det, hvorfor er han stille? Hvorfor snakker han ikke? Mm. Ja, det er jeg... Så behovet for verbal kommunikasjon, det er et behov jeg definitivt har arvet fra ham. Mm. Jeg kan kjenne meg litt igjen at det er... Men det er også et tegn på at ting... At når du... Det har jeg vært borte i noen få ganger, at du sitter i en samtale med et menneske, og så blokker hjernen fullstendig ut på hva er det neste ting du skal snakke om. Altså fordi, men de meste mennesker du har god kjemi med, så kommer jo bare, den samtale er effortless, mm. og er der helt til man går fra hverandre. Du kjemper ikke fra det ene ja. Emnet til det andre. Det er jo ikke helt statisk på den personen, da. Det kan jo forekomme at man sliter en sjelden gang, mm. av forskjellige årsaker, men over det hele, ja, så flyter det. Det jævligste jeg har vært borte i, jeg gikk fra busstoppet på Marienlyst i Kirkeveien i Oslo, og der er det cirka 400 meter å gå til arbeidsplassen da, NRK Marienlyst og Marienlyst busstoppet. Og der går jeg med en kollega cirka 100 meter, hvor vi da egentlig bare tør prate litt om det ene og andre, og så stopper samtalen da fullstendig, bokstavlig fullstendig opp. Han sier ingenting, og vi går da 300 meter ved siden av hverandre uten å si et eneste ord. Jeg skulle ønske jeg kunne si at det var en sånn vakker gåtur hvor vi bare gikk og så på ting, og at det ikke var noe mer enn det, men jeg gikk 300 meter her bare sånn, jeg kom ikke på en eneste ting å snakke om, å sette i gang, eller spørre om, og jo lengre det gikk, jo verre var det bare sånn, fordi det første ting man sier etter har gått nesten et minutt eller to minutter i stillhet, så bør det være en bra ting man skal gjøre, som ikke er patetisk å plutselig åpne ballet med. Det var jævlig intenst. Det glemmer jeg ikke. Ja, det er ikke sikkert det var intenst for ham. For det kan være et problem du har. Ja, ikke sant? For han kan godt bare tenke på noen problemer i livet sitt, og at de 100 meterne hvor jeg skravlet først, eller at det var bare sånn støy for ham. På en annen side så tror jeg ikke helt på det jeg sier, for jeg tror at vi mennesker er så god stand til å speile hverandre. Mm. At det er jo stort sett sånn at hvis man føler noe om et annet menneske, enten om det er en slags forakt, eller om det er en sånn, dette var pinlig, eller om du til og med er forelsket, så kan du veldig ofte anta at det går det samme motsatt vei. At de også synes dette er pinlig. Mm. Eller også, det bør ikke være så dramatisk som en forelskelse, men at de også er veldig glad i deg, at vi speiler hverandre hele tiden. Mm. Og for å trekke det tilbake til maleri og alt sammen, alt er jo speilinger, alt er gjenkjennelser. Vi mennesker leter efter vår sjelefrende i alt. Mm. Og det er jo derfor det er, som du sa, det er så vondt å høre at noen misliker en film du liker. Ja. Du liker ikke min sjelevenn. Det er litt som musikk og sånt også, det er derfor liksom folk tar det veldig personlig da. Med en gang man kritiserer, det kan være akkurat, bare si kultur da, kunst, musikk, film, whatever. Ja, jeg er veldig forsiktig med sånt, fordi jeg vet at det er veldig viktig for mennesker. Mm. Men jeg lyver aldri, men jeg sier ikke til noen det musikkstykket du visste meg var dritt. For det er ikke... Ja, det er litt for det første så er det... Du burde forstå at siden en menneske liker det, så må det være noe ved det. Mm. Det bør være i alle fall et utgangspunkt for deg som sivilisert menneske. Og for det andre så overbeviser du deg mye lettere hvis du er litt enig med dem. Ja,
Ikke sant? Jeg har i mine senere år egentlig vært sånn, i stedet for å være, komme med konkrete tilbakemeldinger, så har jeg egentlig bare tenkt sånn, hvis jeg liker det, så sier jeg det som det er, hva jeg liker med, eller bare en veldig generell respons. Eller så sier jeg bare at dette her kan jeg ikke connecte med. Fordi at det er så mange ting ikke jeg skjønner. Som jeg i gamle, altså da jeg var 20-årene, så sa dette her er dårlig, dette her synes jeg bare ganske revet innenfor sitt felt, eller la det da, altså på en måte, da la jeg det på det negative. Ja, dieses arbeid kan ikke nicht bekannt werden. Dette, jeg kan ikke gjøre meg bekjent med det du viser meg. Nettopp. Ikke noe sånt. Og det første oppdagelsen jeg gjorde var sånn, ok, metallmusikk, jeg kommer aldri til å forstå det, jeg kommer aldri til å greie å sette meg inn i det, og jeg kommer aldri til å greie å vurdere det. Men det gikk opp for meg hvor ekstremt gjennomført, hvor teknisk det er, og hvor ekstremt dedikerte og dyktige folk som jobber med den sjangeren. Da. Og bare sånn hvor, at det er, liksom, det er et univers der det er aldri greit å komme inn i og forstå alle lagene på, og så videre. Så det var sånn der, og da tenkte jeg sånn, ok, dette her er noe jeg aldri kan vurdere, eller sette meg inn i, så da stiller jeg meg helt bare sånn, Silje, dette her forstår jeg ikke, dette her kan jeg ikke si noe, men jeg har veldig, veldig respekt for de som driver med det, og er liksom på det høyeste nivået, for jeg vet da sånn teknisk sett, hva som det kreves for å, av de beste. Men det er jo også uansett om man, hvis man har en motstander for eksempel da, som man misliker. Det er noe man misliker. Hvis man vil få det fjernet, så kan man nå ganske langt hvis man forstår hvorfor det finnes. Og da man må forstå hva er dette? Hva er det som appellerer her? Og jeg nevnte jo til deg før at jeg gjerne snakker litt om det som foregår i USA med denne skulpturødeleggelsen. Og det som man ser tendens på i radioen også her, så begynner de å snakke om å fjerne skulpturer i Oslo. Og jeg har tenkt på det, hva er det, jeg har prøvd å forstå dem, hva er det noe logikk her, bak den skulpturødeleggelsen? Og min store feil i den diskusjonen er at jeg klarer ikke å se den logikken. Og da kan jeg heller ikke angripe det. Jeg kan argumentere mot det, men hvis jeg traff en person som sto for det, så vil jeg aldri kunne klare å overbevise ham om noe som helst, for jeg vil ikke klare å kunne vise forståelse for det han tror på. Har du tenkt på det? Har du forståelse, eller hva? På den konkrete saken? Ja, altså det, sånn, dette med å ødelegge skulpturer. Jeg tenker jo, jeg forenkler det så enkelt som at hvis det her er en reaksjon på politivold, og et større rasismespørsmål som bare blir veltet rundt i en sånn impulsiv orgasme av protester. Så jeg tenker sånn at det her, alt som skjer så fort, og så lite gjennomtenkt, og så følelsesstyrt, det nekter jeg å være med på da. Nei, ikke sant? Og det, gjelder, det er det jeg ikke forstår. Dette med at protest mot politivold kan gå over i å ødelegge vakre statuer. Det er den overgangen jeg ikke kan forstå. Jeg forstår til dels litt hate mot statuene, det filosofiske utgangspunktet, men den overgangen forstår jeg ikke. Det er liksom bare inngangen på det, tidspunktet, timingen for at nå skal vi snakke hardt om det her, om vi skal faktisk rive ned den statuen som ikke var tema, som ingen hadde tenkt i hele verden hadde tenkt å diskutere for en uke siden. Nå skal det diskuteres fordi dette er en kjedereaksjon fra dette og dette og dette. Ekstremt mediefølelses impulsivt styrt, og da tenker jeg at dette her er bare sånn... Samtidig er det ikke så impulsivt, fordi altså de menneskene innbiller jeg meg da, som produserer mot politivold, de er vanlige mennesker, i stor grad, innbiller jeg meg. Og de har ikke noe forhold til skulpturer i gatene. Hvis jeg spør en vanlig osloborger om en skulptur, så aner de ikke hva jeg snakker om. De har det bare i sideøyet når de går nedover Karl Johan. Eller på Soliplass, denne Churchill-statuen. De vet knapt at den er der. Så akkurat den delen med angrepsskulpturer, det har de fått fra et sted.
Det er noen fra universitetet som har intervenert disse protestgruppene. Ja, det er helt klart. Ja, og vet du hva? Alle jeg sier dette til, de er helt enige med meg, det er helt klart. Det er ingen som protesterer. For det, det vet vi alle sammen at dette er ganske enkle mennesker som protesterer. Jeg tror ikke de for 5 måneder siden visste om den skulpturen de senere ødela. De visste ikke at den eksisterte. Så her er det noen fra universitetet som har kommet inn, og de fra universitetets bevegelsen kan jeg forstå til en viss grad, fordi de er dekonstruktivister. De drømmer om et samfunn som skal starte på nytt, og ødelegge alt det gamle for at noe nytt skal blomstre. Det er den romantiske filosofen, så de er jo modernistiske av filosofi. Men de blander jo bare inn sin egen agenda. Det er akkurat den, det er den delen der med de som står for, som er imot politivold, som begynner med disse skulpturene, det er den delen jeg ikke forstår. Disse universitetsfolkene som hater det klassiske, det forstår jeg veldig godt. For det har jeg lest masse om fra høyre. Ja, der tror jeg du summerer opp veldig godt. Det er nettopp det, altså, selv statuer som jeg sikkert har reist forbi i Oslo selv, som jeg bare sånn, yes, ok, vi har faktisk statuer rundt omkring i Oslo som jeg aldri har tenkt over hvem er de forskjellige personene som står på de forskjellige stedene. Det kunne, i en quiz hadde jeg sikkert strøket maks på en sånn test. Og det tror jeg veldig mange også har. Men det er nettopp det du sier der. Jeg tror det er et veldig godt poeng at folk vet knapt at den statuen har stått der før, og nå skal den ned av disse årsakene som kommer. Og de argumentene som kommer opp for at det skal ned, kommer veldig fort, også fra noe man føler altså er fra et sted som ikke er noe du har sett i en offentlig samtale. Og det er en slags, sånn kristenmytologisk, det er litt sånn kristenmytologisk over det, med disse ulike kristne bevegelsene som har basert seg i veldig stor grad på Johannes sin åpenbaring, som går rundt og venter på dommedagen. Han skal dømme de levende og de døde, ikke sant? Og i dette tilfellet så er det jo å dømme de døde. Så det er et veldig sånn kristenmytologisk verdensbilde, dette med å dømme de døde. Det er helt fjernt for andre kulturer, sånn som grekerne, antikke grekerne og så videre. Men problemet med å dømme de døde, det er at alle har gjort noe galt. Du finner ikke noen som er døde som ikke har gjort noe galt. Og altså, bare se på Arbeiderpartiet. Arbeiderpartiet har hatt kontakt, både i Norge og Sverige, kanskje særlig Sverige, med autoritære regimer. Sverige med Olof Palme hadde nær kontakt med Kuba, blant annet. Betyr det at vi skal rive ned Arbeiderpartibygningen? Så det er bare et løst eksempel. Så det er det som er problemet med å dømme de døde, er at da må vi alle dømmes hjem og ned. Da må vi ta ned alt da. Ja. Det blir veldig selektivt hvis man skal dømme de døde. Ja, det blir jo ingenting igjen da. Og ja, man kan jo bare begynne på å ta IKEA da, for eksempel. IKEA? Ja, Ivar Kamprad er jo med sine nazist-connections, som de har skrevet noe om. Altså det er, ja, men altså selv i USA, da, hvis man skal gå tilbake, og man skal straffe alle de som eide slaver, og det skal ikke være noe igjen fra dem. Og, men da har vi et problem, da, fordi de som var slaver i USA, de hadde forfedre som selv hadde slaver i Afrika. Ja, ja. Altså, slavhistorien er superinteressant. Den er så kompleks. Ja, den er helt sikkert. Og de som forteller deg at slavhistorien er at den hvite mannen tok de svarte over og mishandlet dem. Det er en rimelig forenkling. For det, var jo altså, det er ikke en forenkling, det er en forfalskning. Fordi den virkelige historien er at det har vært slaveri så lenge menneskeheten kan huske. Og at mot slutten så ble slaveriet litt rasistisk begrunnet. Og som det ikke var tidligere. Det er det som er forskjellen. Og det tror jeg rett og slett er fordi i stor grad vestens innbyggere, de orket ikke å ha sine egne gåstegn som slaver lenger. Så de måtte finne et annet folk. Så slavhistorien er den man alltid har hatt mange slaver. Det er en forferdelig historie. Det blir litt rasistisk motivert mot slutten, men så blir vi heldigvis kvitten. Ja, det jeg kan anbefale alle som har lyst til å vite mer om slavhistorien, det går en veldig bra fransk dokumentar om slaveriets historie. 4 episoder på NRK, ligger på NRK TV. Så da begynner egentlig at, som du sier da nå, slaveriet har alltid eksistert i alle tider, og man har egentlig bare kalt det arbeidskraft.
Når det behov for å få ting gjort, så har man hatt slaver for å få ting gjort. Da. Så det som, hvor er behovet for arbeidskraft? Det egentlig det som har vært liksom helt siden romerne hadde masse slaver, og de fanget de opp hvor enn på en måte, rundt i forskjellige steder. Altså det var jo en stor andel av slavene i starten som jo var slavere, så det er jo der uttrykket kommer fra Østeuropa, som var sterkbygde, uorganiserte barbarer i veldig lang tid, som var veldig enkle mennesker å få tak i, som var, ikke hadde noe særlig vern og var enkle å plukke og veldig effektive som slaver. Da. Og så var det jo da araberne som etter romerrikets fall systematiserte hele slaveriet. Da var først gå på østkysten av Afrika, av ned Egypt, ned mot hele østkysten der, og plukket med seg slaver hele veien. Ja, det sies jo det at de har hatt flere afrikanske slaver enn Amerika. Ja, altså, for der begynte det, og da, de tok de med tilbake igjen til Midtøsten og til altså hele, ja, rundt Bagdad og alle områdene der, og det var jo sånn at det ble så mange afrikanske slaver i Midtøsten på et tidspunkt at afrikanerne gjorde opprør, ja. Og det var sånn på nippet, ifølge den dokumentaren, at afrikanerne brøt ned hele slaveriet hos araberne, men det var sånn at araberne greide med sin siste her et eller annet å slå ned opprøret, at da greide de å få bukt med det, og fortsatte da bare med enda mer jernhånd å styre slaveri, og da spredte liksom det her slaveriet seg helt til vestkysten av Afrika, og alle de her slaverirutene gjennom ørken, det var det som var så vanskelig med å frakte slaver og gods fra Vestafrika til Østafrika, var jo de her veiene gjennom Sahara-ørken, som da er de samme slaverutene som faktisk brukes i dag. Da. Det er det som er så sykt, at det, liksom, de eksisterer jo enda. Og de har jo, men hvordan brukes de i dag? Nå er det jo fortsatt slaveri liksom, i Nord-Afrika. Algerie er det vel? Altså hvor det fortsatt er blomstroppet slaverimarked. Jeg skjønner. Og det er også, de rutene brukes jo også til å flykte fra landet sitt og komme seg over Middelhavet. Det er jo de rutene der hvor altså menneskehandlere som frakter mennesker. Og det er en superinteressant dokumentar. Jeg har bare sett to episoder av det, så jeg tror ikke de har kommet til selve liksom USA-biten av det enda, men det er hvordan de bygger opp rutene, hvordan forskjellige slavehandlere selger slaver, og hvordan nordafrikanere, det er også superinteressant, hvordan afrikanere ser på andre afrikanere, og hvor mange fasetter afrikanere, liksom, det glemmer man også, at man som historisk og etnisk, at, liksom, at man ser på altså, afrikanere som et land, nesten, på en måte, som etnisiteten, det er så jævlig. Afrika er jo det området i verden, eller den, altså, den største genetiske variasjon. Mm. Og det glemmer folk. De snakker veldig frivolt om dem som på en måte ett folk, og det er i verste fall litt rasistisk, i beste fall veldig sterk uvitenhet. Altså den største, en liten brandfakkel her, litt hjemmekokt sånn, men den største rasismen du finner i verden kanskje per dags dato er vel nordafrikanere mot afrikanere lenger sør på, altså mørkere. Rasismen lever i beste velgående i hierarkier i hele Nord-Afrika den dag i dag. Nei, men også i sør. Jeg kjenner en sør-afrikaner, han er boer forresten. Men han arbeidet som, det vil si at han er hvit, nederlender, avstammet. Mm. Men han arbeidet som kokk på et sted, han hadde en mørkhudet kollega. Mhm. Og plutselig en natt så hadde han blitt drept av en annen afrikaner fordi han var av gal rase. Mm. Og dette var i Sør-Afrika altså. Mm. Så det skjer. Ja, det er jo såpass komplekst og stort og mange århundre å dekke at det hadde vært interessant å bare gjøre en egen podcast på det også. Mm. Det er helt riktig som du sier, jeg vil rette på litt det jeg sa i sted, fordi at slutten på rasehistorien eller på slavhistorien i stor ble litt sånn rasistisk motivert, men det har vært rasistisk motivert tidligere også med disse araberne som tok afrikanere. Mm. Fordi de ville ikke ha sitt eget folk, såkalt i
som slaver. Men jeg litt usikker på om det faktisk om det var så rasistisk motivert. Det det som liksom, man... Ja, men de tar jo et annet folk. Ja, nei, det viktigste for araberne, de hadde vel en regel, og det var at de skulle aldri ha andre muslimer som... som slaver. Mm. Det var hovedregelen. Og da begynte jo en del både afrikanere og såkalte berbere begynte å konvertere, skjønte du her at de begynte å konvertere til islam. Og da fikk de et stort problem at de kunne ikke bruke de som slaver. Og da ble de en slags, det som ble resultatet da, at de ble en mellomkaste. De ble ikke slaver, nei, men de ble heller ikke totalt frie menn. De var en slags et mellomskikte, hvor de da ble brukt som slags ja, soldater til å frakte andre slaver. Da. Og da begynte... Så vidt jeg husker i dokumentaren, at da begynte slaveri i Vestafrika. Da begynte de å hente slaver derfra, som da ikke var av islamsk tro, som ikke hadde konvertert og sånne ting. Så du måtte hele, og de kristne også hadde vel også etter hvert en kode på at du skulle ikke ha kristne slaver, ja, inntil slaveriet ble sakte, men sikkert oppløst rundt, ja, skal vi si... I hvert fall, nå vet jeg ikke, i Europa. Tenker du på Europa? Jeg vet i hvert fall at rundt vikingtida så begynte de å avskaffe slaveriet på slutten av 1000-tallet. At i hvert fall rundt kristningen så var det i hvert fall... Ja, blant egne folk. Ja, det var, folk, altså, det var jo noe de kristne... nå har jeg lest litt om Olav Haraldsson den siste, Olav den Hellige, og der var det jo sånn tendenser til at nå de kristne ville prøve å avskaffe treller og den type ting da, allerede da, men om, liksom, når den totale avstand fra slaveri kikket inn, det husker jeg ikke. Ja, og så blir jo, det er jo et definisjonsspørsmål, er det helt borte i dag heller? Nei, også. Ja, ja. Det er du ikke. Nei, altså fordi det er jo ikke så lett å si dette er en slave, dette er ikke en slave. Det er mye mer komplekst. Mm. Men det ble gjennomført lovgivning i Vesten på slutten av 1700-tallet og begynnelsen av 1800-tallet, og midten av 1800-tallet naturligvis, med borgerkrigen i USA, som selvfølgelig var veldig viktig. Ja. Men det er jo... Og det er det som er, det er det man må huske på når man snakker stygt om USA og slaveri og sånn, at USA er faktisk, de gjorde faktisk slaveri ulovlig. Mhm. Sammen med flere andre vestlige land. Men allerede på slutten av 1700-tallet var det jo flere stater i USA hvor slaveri var blitt ulovlig. Mm. Det er derfor Huckleberry Finn og denne afrikaner slaveren, de kan reise oppover elven for å komme til en fristat. Ikke sant? Mm. Så i stedet for å fordømme USA, så kan man si det var fantastisk det de gjorde. Den lovgivningen dere gjennomførte. Det er avskaffet slaveriet for en stor mengde mennesker, både USA og England og Europa. Det er helt utrolig, det som blir gjort. Mm. Og det er absurd at de skal straffes for det. Eller at man skal bringe skam inn i det. Mm. For det er enestående, og ingen andre kulturer i verden før har klart det. Jeg synes i hvert fall det er utrolig unyansert. Da. I hvert fall det synes jeg er superinteressant å lære mer om slaveriets historie, og det at man isolerer det så ekstremt i form av, sikkert fra det jeg kan huske fra skole selv også, at det, man får en følelse av historiefortellingen av rundt slaveri, at det her er, at det foregikk nesten 90% i USA da. Mm. I en form binær, hvit-svart slaveriløsning, hvor hvite mennesker, rett, sånn bokstavlig, at du får sånn bilder av at de sleper afrikanere til båtene sine, mens man vet liksom mye mer om slaveriet gjennom dokumentarer og historikere, og at det slaverihandelen var jo afrikanske... Og til og med islendinger som ble kidnappet av arabere på 1700-tallet, de som slaver. Ja, ja, altså det, ja, de gikk jo... Hentet med båter, ja. Altså hvite islendinger. Vetle Lid Larsen har jo skrevet en roman basert på beretninger, eller jeg er litt usikker på hva han basert på, men det er altså da om det var nordiske mennesker i, ja, rundt før vikingtiden, eller et eller annet som da var slaver i ble tatt ned til slaver nede ved Middelhavet. Mm. Så slaveriet har jo, og det er jo sånn, er det noen som skal virkelig føle seg støtt av
slaveriet for eksempel, som kan ta en super offerrolle der, så er det jo slaverne som jo på en måte er sånn definert som som er opphavet til slaveri, som jo har blitt, har vært et slavefolk gjennom alle tider, som har vært jo, det mest utnyttet folket. Jo, men du vet hvordan det er med slaverne, eller altså sånn Østeuropa sånn generelt, er jo et ikke-sted, hvis du ser på avisene våre. Hvis du ser på avisene, de moderne avisene i Norge, så skulle du tro at det bare var Norge og USA som eksisterte. Knapt Sverige. Og det handler jo om den virkeligheten som, som den fjerde statsmakt skaper. Altså bare, bare Trump peller seg i nesen, så vet alle i Oslo det. Men vi vet ingenting om hva som skjer øst for inn i Europa. Jeg tenker litt på det her med geografisk empati. Eller skal man kalle det geografisk sympati? Eller kan man... Få høre hva du tenker om det da, men jeg har jo sånn tanke om at det er kanskje mer riktig å si kulturell sympati, for altså det er et eller annet med bare se hvordan mediene fremstiller en flyulykke i USA kontra en flyulykke i India da. Eller en flyulykke i et eller annet afrikansk land som kanskje halvparten av befolkningen kanskje har hørt om. Altså det er jo sånn, for hvis du tar liksom menneskeverdiene da, det er 100 mennesker som har dødd der, 100 mennesker som har dødd der, det er en ekvivalent trist katastrofe. De snakker som regel mer om flyet enn når det har krasjet i Afrika. hvordan gikk det med flyet? Kan flyet reddes? Ja, jeg vet ikke, men det er i hvert fall påfallende hvor stor medieoppmerksomheten er. Sånn hvis noe skjer i København i Stockholm, ganske mye oppslag, hvis du som går lenger ut i Østeuropa. Eller men altså, det skjønner jeg. Det er forståelig for meg. Tenker du det? Akkurat Norge og Sverige og Danmark, fordi det er så nært, det er en slags radius. Og så kommer, kommer Nord-Europa, så Sør-Europa, og så ja, men altså, er det bare USA og Australien, og så er det ikke... Når det blir absurd for meg, det er når amerikanske borgere har større verdi i nyhetsbildet enn folk i Litauen. Ja. Da blir det absurd for meg, for det er ikke geografisk forankret i form av radius eller lengde. Nei. Og det er det blitt skrevet om. Jeg husker ikke hvem som har skrevet om amerikansk utenrikspolitikk. At de siste 150 årene så har amerikansk utenrikspolitikk vært drevet av ett mål, og det er å holde Europa og Amerika samlet. Til tross for at det er et stort hav mellom dem, så skal Amerika være en del av Europa og europeisk kultur. Og en av de taktiske grepene da for å beholde det nære båndet, det er å dytte Russland vekk. Og gjøre Russland til en fiende. For det er jo absurd at Norge grenser til Russland. Nå var det sist du hørte en nyhet fra Russland, som ikke handlet om Putin. Ikke sant? Ja, jeg tenkte også at hvis det hadde skjedd et bestialsk drap på Kola-halvøya, så hadde ikke det vært, eller en svær ulykke med et, så ville ikke det blitt dekket nevneverdig der. Nei, så hvis det stemmer at det har vært en at det har vært en utenrikspolitisk plan fra USAs side, å komme nærmere Europa ved å bakvaske Russland og så videre, så har det fungert. Ja, men er ikke det litt opplagt da? At det er, ja, det er kanskje opplagt. At det er de tre supermaktene, at Europa og USA er litt sånn gjensidig avhengig av hverandre mot Russland og Kina? Det er blitt slik. Ja. Men jeg synes likevel det er underlig hver gang jeg åpner opp en avis. Jeg vet jo at ingen andre synes det er underlig. Folk, det åpner kanskje feil aviser da. Det er jo sånn der, en kompis som jeg sa, det var sånn, kanskje han gjorde sport i det å ikke åpne nettaviser. Altså han sluttet å lese norske nettaviser. Og du kan jo bare, jeg vet at du ikke er så glad å dra på ferie, men altså dra en uke bort da, eller fjerne deg fra norsk presse, offentlighet eller internett, sosiale medier en uke. Skru på igjen, så er det, du har ikke gått glipp av en jævla dritt da. Nei, det har ikke det. Så det er jo, det er en vanskelig øvelse, for det er et eller annet, jeg merker også på mitt eget sånn der internettmønster, at jeg går innom det samme drittsidene hele tiden, når jeg vet at jeg heller burde liksom oppsøkt mine vanlige kilder på medium.com, og lest liksom på en måte interessante saker der, eller gått innom på en måte YouTube-kanalene jeg stoler på. Men likevel så ender jeg opp liksom, et kjedsommelig øyeblikk, så går jeg inn på VG.no. Scroller jeg der.
Hva gjør jeg der? Altså, det bare tøys. Ja, og det veldig lav form for historiefortelling. Det bare tøys. Det drevet av overskrifter og dårlige bilder. Ja, ja. Det bedre å gå hjem tekstet med, faktisk. Ja, det kanskje bedre. Det har jeg ikke prøvd på året der. Faren min gjør det. Der er det jo bare pure nyheter. Mm. Men så er det jo også i Norge slik at alle avisene er helt like. Mm. Fordi de får alle nyhetene fra samme sted, NTB. Mm. Så det er en kjedelig sport å lese norske aviser. Likevel gjør vi det, dessverre. Ja, det blir som alt. Vi kan ikke slutte helt med det. Vi må bare ta de mindre doser. Vi må ha noe metadon. Metadon? Ja, så for å bli kvitt heroinavhengigheten, så må vi ta noe. Oh, ja, vi må ha sånn, metadon for å... Ja, men det håper jeg kommer, men det kommer mer og mer av efterhvert. Sånn som, ja. Altså, sånn som når du gjør dette, når du laver en podcast. Så dette her er metadon, tenker du på? Nei, men altså, det er en del av en motkultur. Ja. Fordi du laver et program som lever på egenhånd. Ja. På en måte som... Og det er løsningen, at ikke alt kommer fra NTB, men at man kan få... Det er ikke dette en nyhetssak akkurat, men... Hvor stor del av avisen er egentlig nyhetssaker i dag? Hva er, hva er det man konkurrerer med? Det er egentlig ikke så mye. Det er det ene, og hvor mye, som vi har snakket på podcasten her før, hvor mye er det som faktisk er plugget av PR- og kommunikasjonsbyråer og skjeve statistiske undersøkelser? Hvor mye er det som av nyheten der ute som faktisk er en journalist som har gravd opp og gjort et realt dagsverk, eller ukesverk, med en sak? Det er ekstremt lite. Det er skremmende lite. Og skremmende lite omfang, og hvor stort omfang det er av journalister som spiser ferdig tygd mat. Da. Altså bare for å få unna de sakene de skal gjøre en dag. Og det er en ganske stor samtale, og jeg tenker det er et demokratisk problem. Men så er det underlig også med all den energien man har gjort for å utdanne vanlige mennesker. Hvor lite kritiske de er til det de får servert. Mm. Det burde jo vært utdanningens første bud, å være kritisk. Mm. Men det er det ikke. Nei, det er helt klart. Det høres ut som starten på vår neste episode i denne snart... Ja, vi har holdt på i 2 timer og 45 minutter nå. Såpass, ja. Ja. Så, men du, jeg synes det har vært helt strålende å prate med deg. Det har vært veldig gøy. Jeg har jo ikke kommet igjennom... Jeg tror ikke jeg har vært igjennom noen av punktene på notatene. Altså, jeg kan ta den på rappen nå. Jeg kom på masse nye spørsmål her. Da. Det er sånn... Ja, vi har snakket litt om faren din og hva du jobber med, og så har jeg skrevet litt om den der, så det var mye snakk om det. Når du googler faren din og deg, så er det stort sett den rettssaken og sånt, og Skavlan som dukker opp da, fra 2011, men det er ikke så mye interessant å snakke om der, og så har vi snakket om maleri og skulpturens rolle i moderne samfunnet. Vi har vært inn på ditt forhold til samtidskunst, har vi ikke det? Ja, vi har vel det. Vi har ikke snakket om Pushwagner. Nei, det er heller ikke så interessant. Nei, men er han en samtidskunstner? Eller var han en samtidskunstner? Altså, han er jo død, altså, så i den det overfladiske bruken av ordet samtids, så er han jo ikke det. Ja. Men altså, han lavde tegninger og prints og sånn, minner litt om tegneserier. Da må jeg si at jeg synes det er en større fornøyelse med Donald. Jeg synes det ligger mer lidenskap og morsom historiefortelling bak det. Så det er ingenting i Pushwagners ettermæle eller kunstarbeider du tenker liksom det er noen høydepunkter? Det kan godt ta at det er noen høydepunkter. Det har jeg ikke sagt meg inn i, men, men som et sånt, hva skal man kalle det, et sånt prosjekt da, så synes jeg at det er ikke så mye historiefortelling, det er ikke så mye ting som griper. Det er bilder på en måte som er tegnet. Og en av de tingene jeg tenker er målet med malerier og skulpturer og så videre, det er at det skal bli noe mer enn bilder. At det skal kunne fortelle en historie. Og ikke bare som den lille havfru utenfor København, at det minner om historien du har lest, men det skal kunne fortelle en historie på egen hånd. Ja, jeg er enig. Jeg bare går gjennom de siste punktene her. Så det er jo, siden vi bare summerer opp her, så det er jo, ja, vi har ikke snakket om Kulturrådet og Norske Kunststøtten. Det er jo ganske svær samtale. Skal vi gi oss ut på den nå? Nei, vi kan jo snakke litt om den. Ja, let's go.
Det norske kulturrådet. Det norske ukulturrådet. Jeg tenker jo at kultur har jo, forståelsen av hva kultur er blitt fullstendig ødelagt. Men igjen, som du har nevnt tidligere, det finnes på en måte en folkelig utgave og en etablert utgave. Og kultur, slik jeg ser det, det handler om ting som lever og som særegent. For eksempel, man kan ha en matkultur. Norge har en matkultur. Og det er noe særegent og gjentagende som man gjør. For eksempel en sånn moderne, litt sånn vulgær matkultur i Norge er fredagstacoen. Sant? Det må vi jo erkjenne er en slags matkultur i Norge. Men så, når vi har det på litt sånn dypere, litt mer sånn ting over tid, så har du smala hoved, og du har flere ting. Lørdagsgrøt kanskje kan gå under, ja. Og så har du, det er matkultur da, men du har byggekultur for eksempel, du har byggeskikk. På slutten av 1800-tallet så skulle de jo virkelig få frem nasjonalstaten Norge, fordi de ville jo bryte med Sverige. Så da kom jo denne dragestilen frem, ikke sant? De prøvde å bygge bygg som om det minnet om den gamle stavkirken og sånn. For det var norsk kultur, det var en særegenhet. Og så kommer vi til den moderne forståelsen av kultur. Er ikke det samme som det fremligger her. Jeg oppfatter at den moderne forståelsen av kultur, i alle fall for byråkrater, er det man ikke tjener penger på. Så kunst som umulig har egentlig sånn livets rett utenfor en kulturstøtteordning. Sånn. Det blir jo sånn. Og det, altså det, alle sånne perverterte løgner er jo kommet fra en liten sannhet. Og det er at det finnes ting som er edelt, som man ikke tjener penger på, og som man trenger støtte for å tjene livets rett. Det finnes noe som heter å være amatør, som betyr for det italienske å gjøre det man elsker, kontra det man får betalt for. Men den moderne byråkratiske kulturrådet, de gir jo penger til ting som ikke fortjener livets rett, og tar avstand fra det folk liker, som kanskje overlever på egen hånd. Og så er de jo dessuten oppvokst innenfor en sånn tysk romantisk kunstfilosofisk idé, som jeg nevnte tidligere, om at det skal originalt og grensesprengende. Og det originale og grensesprengende, det tjener jo ikke til livets rett. Så her mener jeg at vi må ha en samtale om hva kultur er for noe. Og jeg vet at jeg har prøvd det mange ganger på politiske debatter. Tror kanskje, var Sylvi Listhaug kulturminister noen gang? Nei, det var han kanskje ikke. Hadia Tajik har vært kulturminister, i alle fall. Jeg har i alle fall hørt noen ganger at de har snakket om det. Og det har vært veldig vage svar på hva kultur er for noe. Men det mener jeg vi kan ha mange flere diskusjoner om, så at vi endelig kan bli enige om hva kultur er for noe. Det har ikke vært det. Haugland, Giske, Høytfeldt. Hvitfeldt, ja. Tajik. Gilde Hofstad Helland, Finskjær Grante, Abir Raja. Toril Vidvei, ja. Ja, sist nevnte, eller sist han, den nuværende kulturministeren, han satser jo veldig på sporten da, for å bli mer folkelig. Det er sånn egen podcast, altså. Altså, han ender jo nå opp med å bli... Ja, det, altså, Men altså, jeg så jo da han ble kulturminister. Ja. Det kommer så hvordan den stillingen utviklet seg, fordi det er en veldig liten post. Det er jo ingen som vil ha den posten. Så derfor deler den jo ofte stilling med noen andre ting. Så en stund var det jo kultur- og kirkeminister. Ja, stemmer. Men nå er det blitt kultur- og likestillingsminister, for likestilling er jo på en måte den nye kirken. Det er den nye trosbevegelsen, ikke sant? Alt skal være likt. Ja. Før var alt skal tjene Jesus, nå er det alt skal være likt. Og jeg husker jo da han venstremann, han Raja, fikk posten, så sa de, du er kulturminister, for det er den fremste posten, likestilling, det er sånn de legger på. Og da protesterte han, nei, jeg er likestillingsminister. Sånn. Og grunnen til at han sa det, tror jeg ikke det bare handler om interesse, men det er fordi det vet han hvordan han skal snakke om. Han vet ikke hvordan han skal snakke om kultur, fordi ingen vet hva det er for noe. Folk går rundt der, hva er det egentlig, ikke sant? Det eneste de er enige om er at kultur, det er ting man ikke tjener penger på.
Det er det eneste forankringen de har. Så Raja vil mye heller snakke om likestilling. Det har han masse han kan si, men om kultur har han ingenting. Mm. Og jeg faktisk overrasket over at de fortsatt kaller det kulturminister. Snart så kommer de vel til å kalle det sportsminister. Ja. Kultur og sportsminister. Nå har det jo vært mye ikke-sportslige ting også under korona da, kanskje. Når det kommer til liksom, musikk, artister og altså, ja, alle som ikke greier å brødføre seg selv under koronaproblemene. Mm. Ja, nå har det blitt en eksepsjonell situasjon for alle. Mm. Men det sentrale problemet her, det er at de vet ikke hva kultur er. Mm. Men er det litt for stor smørje, legger du opp til at, liksom at vi har sport, musikk, kunst? Det er en altså gigantisk alt, smørje. Ja. At vi har vært tjent med å spesifisere mer her? Vi hadde vært veldig tjent med det. Jeg mener at kultur er et så hellig begrep at det skal man ikke røre. Og så har det jo vist seg gjennom tiden at de stedene med kulturminister har ofte hatt totalitære tendenser. Hva slags hensikt skal en stat ha av å finansiere kultur? Det må jo være for å indoktrinere. Mm. Nå går jeg ikke frem og påstår at norske stat gjør det, men det gjør den altså også. Gjennom kulturrådet? Ja, på sin måte. Fordi du kan si at de tar jo ikke fengsler noen, og de tar ikke penger fra noen, men en manns død er en annen manns brød, eller motsatt også, en manns brød er en annen manns død. Mm. Så hvis de skaper et fordelaktig klima for noen, så ødelegger det sjansen for andre. Mm. Så de er jo med på å styre ting, og styre dyktige folk inn i fattigdom. Hva er alternativet? Altså alternativet er jo å ikke ha et kulturråd, for eksempel. Hvordan ville det spilt da? Hva tenker du? Ja, hvordan ville det spilt ut, og ikke ha et kulturråd? Altså, det har jo først og fremst symbolsk verdi i dag. At de føler at de tar ansvar for kulturen og kulturutøverne og, mm. og så videre. Og så kan de sikkert peke på noen som han hadde ikke overlevd hvis ikke kulturrådet eksisterte, men det er egentlig ikke problemet. Man kunne sikkert under slavetiden også, så var det sikkert mange som sa, ja, men jeg kjenner en som går konkurs hvis slaveriet blir forbudt. Mm. Sånn, du kan alltid finne på eksempler med folk som blir skadet av at man fjerner noe. Mm. Det er ikke det som er poenget. Poenget er at kulturrådet som institusjon er så dypt urettferdig. Mm. Den utvelgelsen de gjør på hvem som får fordeler og hvem som ikke får det. Og akkurat som slaveri, ikke sant? Det er bundet i urettferdighet. Og urettferdighet, det er også et konsept man må undersøke mye dypere. Hva er det for noe? Det tok veldig lang tid før man utviklet en filosofi som var i stand til å knuse slaveriet. Og vi tar det for gitt. Vi går rundt og pynter oss og sier ja, vi vet at slaveriet er galt og sånn. Men vi kan jo ikke fatte hvilken brag det er å utvikle en filosofi mm. som stanser en sånn grov urettferdighet som har pågått i tusenvis av år. Mm. Hvordan gjør man det? Mm. Skal vi gå videre på lista, eller? Ja, hva har vi igjen? Hva har vi igjen? Det skal vi se her. Ja, mottar du noen offentlige støtte eller stipender? Nei. Nei. Og det er ikke, jeg kunne... Hadde du fått det hvis du hadde spurt? Altså, det vet jeg ikke. Men altså, selv om jeg er imot statens rolle i kulturlivet i dag, jeg sier jo ikke at alt skal vekk. Jeg liker jo at man har et nasjonalgalleri. Jeg liker ikke det nye nasjonalgalleri de bygger, men... Det er en annen diskusjon. Mm. Men jeg liker at de har nasjonalgalleri, og jeg setter jo pris på at når de først eier områder, at de utsmykker det og sånn, hadde de bare utsmykt det med vakre ting. Mm. Men akkurat rollen de har i dag liker jeg ikke. Men jeg har ikke noen moralske skrupler. Hvis jeg kunne fått noen penger fra dem og sagt adda badda til dem efterpå, så hadde jeg gjort det. Fordi det påstår de at man kan gjøre. Man kan få penger av dem, og så latterliggjøre dem efterpå. Men problemet er at jeg orker ikke fylle ut de søknadene. Ja, altså det er jo det er litt sånn... Jeg er ikke en søknadsfyr. Jeg har en sånn egenfølelse på det, at jeg har tenkt sånn, skal jeg gidde å bruke tid og gjøre en litt sånn personlig æresfallitt av å søke om 2000-5000 kroner gjennom diverse papirer for å få liksom... Ja, det er et eller annet...
det et eller annet på en måte som lugger litt for meg der, for jeg, sånn, jeg tenker når det kommer til økonomi, enten må man være en fullblods amatør, som du sier da, gjør det av nytelse, gjør det av glede, sånn som det prosjektet her, 100% amatør, altså dette her er jo ikke noe penger i det, det er jo dette her, det synes jeg er gøy, dette her betyr mye for meg, og det er mye verdi i det, og det er egenlæring. Men, ja, hvor skulle, faen skulle jeg nå en? Jo, det var litt om å fylle ut søknader. Ja, fylle ut søknader, ja. Så er det sånn, det er nok av sånne legater og offentlige ting man kan søke på for å liksom bistå økonomien litt, så tenker jeg sånn, men skal jeg gjøre meg avhengig av en støtteordning, enten privat eller offentlig, spiller ingen rolle, skal jeg liksom gjøre meg avhengig av at det kommer en viss pott med penger derfra, på et eller annet vis, og regne med at de kommer hele tiden, og den dagen hvor du liksom sitter og venter på den, den støtteslippen, så kommer den ikke, så kommer du store problemer fordi du har lagt opp livet ditt etter andre sine ytelser, da. Ja. Som du egentlig, som er på en måte helt gratis, det er ytelser du får uavhengig av hva du har. Det er ikke gratis, du må fylle ut søknaden. Det er søknaden. Det er bare det er sånn der, det å gjøre seg avhengig av sånne ting, synes jeg er jævlig skummelt. Ja, men også er det en annen ting også, det er et kultur... Altså, Norge er et lite land. Jeg tror det har sikkert aldri blitt felt... Jeg tror aldri sannsynligvis det har vært en rettssal hvor ikke to mennesker har kjent hverandre, to tilfellige mennesker har kjent hverandre, i alle fall gjennom en person der inne. Så det er så lite land, og kultur-Norge er enda mindre. Så det er det mest korrupte miljøet i verden. De gir hverandre stipender, og de holder på. Og akkurat den leken, den har jeg litt moralske problemer med. Ikke det at jeg vil komme meg inn, jeg har ikke de riktige vennene sånn sett. Så jeg vil ikke kunne klart å få en venn til å gi meg et vennestipend, men hadde jeg gjort det, så ville jeg også hatt store etiske problemer med det. Så nei, jeg mottar ikke offentlige midler. Det regnet jeg med. Ja. Skal vi se, så har vi da, hvor mye bør staten blande seg inn i norsk kunst og kunstnerliv? Det er, hvor mye, ja. Hvor, det er egentlig gradspørsmålet jeg har satt opp der, da, hvor mye det da impliserer at staten skal blande seg inn i norsk kunst og kunstnerliv. Ja, altså, jeg er ikke noe revolusjonær, så jeg synes det er greit at de har de institusjonene de har hatt, at de har museer, og at de har, at de forvalter bygninger og eiendom og så videre, at de har muligheten til å utsmykke og så videre. Men akkurat den stipendordningen hvor man betaler ut folk for å spise mens de laver noe tull, den har jeg ikke noe sans for. Og liksom, de skryter av, ja, dette er uavhengig av verket og sånn, det er fagvurdert og sånn. Jeg synes det er helt forferdelig. Jeg synes at det at en person i staten, en konkret person, ser et verk og sier «Dette er et fantastisk verk, det kjøper vi inn». Det er mye mer sans for enn at de skal brødfø kunstnere. De hadde, nå skal dere få mat i 5 år, så dere kan holde på med hva dere vil. De er veldig stolte av den formen, for den er såkalt nøytral, eller et eller annet, at den tar ikke stilling til hva den laver, men jeg synes den er grov og ideologisk. Hvem ville gjort det i det virkelige liv? Ikke sant? Og, altså det blir så mye ideologi, kunstnerne skal være fri liksom. Det er jo akkurat det de ikke er, og det er de jo heller ikke. Så det, der, de lurer seg selv, og det er jo sånn viss seing på at når det er først innenfor i det gode selskapet der også, så er det jo også mye lettere å triggere nye støtteordninger i stor og liten grad, og selv også hvis du er blitt på et nivå, nå er det kanskje ikke veldig mange eksempler på det, men det er jo en sånn ballongfyr nå, som gjør det så jævlig bra på Instagram og på TikTok, jeg vet ikke faen, men han visst nok kan tjene veldig mye penger på disse ballongstuntene han gjør, men sånn, hvordan han sprenger ballonger på helt syke måter. Og det har han fått offentlig støtte for av Kulturrådet for å gjøre det, for å holde prosjektet i gang. Og så tenker jeg, hvis et sånt kunstprosjekt utvikler seg at det blir et populær prosjekt på internett, et fenomen, så det går an å tjene penger på, så må man for faen ikke tømme mer penger ut av en kassa, men rett og slett bare ikke selge produkter til den fansen du har fått, da. Ja, men altså, det er jo også det at staten er jo, staten har,
altså de har monopol på veldig mange ting. De har et privilegium, og det at de kan forvalte andre menneskers penger. Mm. De bygger veier, ikke sant? Og så kan du si hvorfor veier de velger i det byggefirmaet til å bygge den veien. Det en vurdering de tar efter hvor god veien blir. I dette tilfellet, hvem får penger fra Kulturrådet? Det helt vilkårlig. Det er ikke basert på noen objektive prinsipper. Det basert på innfall som folk i juryer får. Så det store spørsmålet man må spørre seg ikke hvem får stipendier, hvem får penger. Hvem det som ikke får det? Hvem det som velges vekk? Mm. Og da snakker vi bare om hvem som søker. Hvem det som velges vekk av de som ikke orker å søke? Mm. Som for opptatt av å holde på med det de holder på med. Så jeg vil gå tilbake til det at det masse pengesløseri her i verden, men jeg vil ikke angripe det når det gjelder Kulturrådet, for det store problemet her urettferdigheten, ikke pengesløseri. Ok, den god. Den veldig god, og da siste punktet her, kunstnere i dag alt for avhengig av støtte? Det har vi kanskje også vært innom. Det spørs hvor bredt kunstdefinisjonen din er, da. Men ja. En kunstner... Det er veldig bredt penslet spørsmål. Det er kanskje... Men altså, hvis vi opererer med mitt kunstbegrep, da, mm. så vil si en person som fullstendig uansvarlig, og som laver produkter han vet mennesker ikke setter pris på. Det er jo mitt kunstbegrep. Mm. De er selvfølgelig avhengig av mye støtte. Veldig ofte fra det offentlige, men også av og til av private som investerer i dette mennesket som en slags aksje. Jeg greier liksom ikke når jeg ser sånne ekstremt sånn performance art-greier, hvor det sitter kanskje 15 publikummer inne i en sånn betongbygg, og de gjør et helt vilt tre kvarter show med diverse kostymer, musikk, sleng på litt avføring der det måtte liksom passe inn, og så bare sånn, som fullstendig statsstøttet gjennom kanskje et 5-års prosjekt som foregår i Berlin, eller et eller annet sånt avsidesliggende sted i forhold til Norge, da. Så er det sånn, hvordan greier man å rettferdiggjøre det overfor seg selv, at dette her er det jeg driver med, som har null på en måte livets rett, hvis ikke det hadde vært for at jeg har gode venner i Kulturrådet som liker dette her. Og av og til kan det jo hende at det er fantastiske ting som ikke greier livets rett. Det er jo eksempel på det i historien. Mm. Det er stort sett unntak, da. Men som du sier, ja, hvordan klarer de å leve med seg selv? Mm. Det er ikke bare det at det ikke er til livets rett, det er en ting. Men det er ikke noe dygd bak det. Og dygd er veldig viktig. Hvordan vet du om det du gjør er dydig? Det blir jo spørsmålet. Mm. For det første, det er at det er vanskelig. Da vet du at du gjør noe som er dydig. Mm. Og det er en sånn tradisjon i mange religioner, den mest kjente er kristendommen, at forsakelsens vei er bred, mens veien til frelsen er smal. Det skal ikke være lett å gjøre det som er godt for en selv eller godt for andre. Det er det vanskeligste av alt. Mm. Og disse menneskene her, de er fullstendig skamløse. De er de mest umoralske menneskene i verden. Som lever av andre menneskers penger og lave produkter som ingen liker. Det må jo være definisjonen på et menneske på ville veier. Det er et fint punkt. Ok, da ser vi punkten. Synes du ikke det? Jo da. Var det en high note vi avsluttet på der? Det kan gå til det. Var du ikke helt ferdig, eller? Nei, jeg var ferdig. Jeg ventet jo på at du skulle svare. Men det vil vi ikke avslutte her. Ja, jeg synes det var en fin, punktum, ja. Nå er jeg sånn redd for at hvis vi kommer på liksom enda mer store ting her nå, så er det for langt ut i podcasten at vi burde spare til neste gang. Ja. Tenker jeg. Da gjør vi det. Jeg synes det har vært en fornøyelse å prate med deg. Jeg synes det har vært kjempegøy. Ja, takk. Lige så. Veldig morsomt. Så får du ha lykke til med innflytningen på Majorstua, da? Uraniborg. Uraniborg var det? Ja. Ja, riktig. I nye leiligheten der. Ja.
Jeg håper at du skaffer deg et atelier om ikke så lenge. Ja, tusen takk. Jeg arbeider med saken. Men du, jeg håper vi får til en episode til, altså. Det her var veldig gøy. Ja, tusen takk. Så holder vi bare kontakten, da. Det gjør vi. Ja, takk for praten. Takk. Det der blir rå episode. Ja, det er bra. Er du fornøyd, eller? Ja, ja, ja. Synes du det er bra?